Velkommen, Mikkel. Tusen takk. Jeg har hatt litt, jeg har hoppet lenge og prøvd å jobbe litt med å få deg hit. Ja, jeg klarer at det har vært sånn hard to get. Ja, det, men det sånn, det sånn når du prøver deg på noen, så det noen som vanskelig å sjekke opp, holdt jeg på å si. Ja, jeg er litt fri der. Ja. I hvert fall velkommen. Takk skal du ha for at du ville komme. Jo. For en historie. Ja. Dette en for verdens historiebøken, holdt jeg på å si. Altså. Det vet jeg ikke, men i hvert fall noe som gir veldig, som resonerer veldig i Norge akkurat nå. Da. Mm, mm. Så sikkert kommer til å høre om også litt i fremtiden. Jeg håper det kommer til å forandre på mye. Jeg tror kjølvannet av dette at man er nødt til å ta opp noen ting. Men ja. Jeg er helt sikker på at de som ser på og hører på 99,9% av dem aner ikke hvem jeg er. Jeg tenker sånn, det sånn der jeg klikker inn og ja, den podcasten fin liksom, og så aner jeg ikke hvem jeg er, gidder jeg ikke høre på. Ja, og ikke bare det, men si litt, hvordan i all verden kom du bort i denne saken? Og fortell litt om det, og Mikkel, det veldig egentlig nysgjerrig på. Ja, det kan jeg gjøre. Altså, først da, så heter jeg jo da Mikkel, som du sier, ja, og så ja. Har jeg da jobbet som frivillig sammen med Arvid Sjødin og flere andre frivillige med Baneheia-saken, gjenåpningen av Baneheia-saken, og prøve å få den gjenopptatt. Mm. Skru opp lyden hans litt, han lav når han sitter sånn. Ja, ja. Mm. Så, og har ikke noe juridisk eller politifaglig bakgrunn som, bare kom inn fra siden som en frivillig person da. Mm. Men hvem var det du kjente der, og liksom hvordan var det engasjementet, ja. Hvordan det oppstod? Ja. Det skal jeg si noe om. Ja. Altså, men det ordentlig hvis jeg trekker linjene litt lenger tilbake? Ja, fordi at jeg har lyst til å... For jeg har jo blitt intervjuet i media og TV2 og sånn, og sagt litt om liksom hvordan jeg kom inn i saken. Men jeg tenker at et spørsmål som jeg av og til får ja, men hvorfor? Hvorfor da? Altså, ja, hvorfor er det nødvendig at privatpersoner engasjerer seg i en sånn sak? Ikke sant? Altså, hvorfor ikke bare overlate dette her til advokater og gjenopptakelseskommisjonen og politi og påtalemyndigheter, de som kan det liksom, ikke sant? Altså, hvorfor kommer du inn liksom, eller andre da, som også har jobbet med denne saken, ikke sant? Hvorfor er det nødvendig? Jeg stoler ikke på dem, okay. Nei, så, men jeg tenkte at Hvis vi går helt tilbake til 1970, det er 2 år før jeg ble født, og da var det en rettsak i Fredrikstad. Er du fra Fredrikstad? Jeg er ikke fra Fredrikstad. For jeg hører ikke noe... Nei, jeg kan ta det. Jeg er født på Hamar, ja. Vokst opp på Stovner i Oslo. Ja, så, det har vi det. Ja, så hvis noen fra Stovner ser på og kjenner meg igjen og sier han tullingen her, liksom, beklager alt. Men beklager alt? Ja, unnskyld. Men hva er det jeg skulle si? Jeg må være litt alvorlig. Ja, Fredrikstad, 72. Ja, 70. 70. Ja. Det er en rettsak der, en drapsak. Og så er det et par som kommer inn i rettslokalene. Jeg tror rettslokalet var stengt. Jeg tror de faktisk brøyte seg gjennom et vindu eller et eller annet sånt litt sånn spektakulært. Jeg er ikke helt sikker på det, men jeg mener jeg har hørt det. Mm. Og de var egentlig bare på sånn forlovelsesturné og holdt på. Han var manager for et norsk band som heter Pussycat. Mm. Og de går inn i den salen, og da er det jo sånn at det er ikke noe opptaksutstyr eller noe sånt i salen, men de har med seg opptaksutstyr. Oh. Så de setter på det på opptak, og sitter og hører på denne rettssaken. Mm. Alvorlig drapsak, dobbeltdrap, og fyren blir dømt, og i løpet av den rettssaken så finner dette paret ut at nei, de tror ikke at han er skyldig. Oi. Ikke sant? Mm. Og så prikker de han på skulderen og sier, Per, dette, vi skal prøve å hjelpe deg. Mm-hmm. Så begynner de en etterforskning på egen hånd, hvor de går opp alle de tingene som de har, opplevd i salen, mm-hmm. Begynner å ta kontakt med vitner, og begynner å gjøre rett og slett privat etterforskningsarbeid. Mm-hmm. Og prøver å få den saken belyst så godt som mulig, prøver å få den gjenopptatt. Det får de ikke til. Men de gir seg ikke. De fortsetter og fortsetter og fortsetter i 20 år.
Så men du sier får, Per är det ja. Ja, och så får då så får alltså efterhvert disse vi skriver en bok om saken. Sender det til daværende, jeg tror han var nyhetsreporter I Dagsrevyen, I hvert fall journalist, Tore Sandberg, får han med, og han skal da ha sagt til denne Sten, som han heter, Sten Ekeroth, og, ja, Sten og Vibeke Ekeroth, så sier han, du, hvis det halvparten av det som står I den boka sant, så kommer du og jeg til å ha mye med hverandre å gjøre. Så fortsetter de sammen, og så til slutt så gir Høyesterett opp, eller Høyesterett sier at nei, denne saken må vi ta opp igjen. Da kaster påtalemyndigheten kortet, og etter å ha motarbeidet denne gjenoppdagelsen I lang tid, hvis nok skal de også ha fått med seg svensk politi på å motarbeide dette ekteparet, fordi at han svensk, så han fikk masse problemer I Sverige på grunn av dette her. Skikkelig, skikkelig, veldig interessant sak ut fra mange aspekter. Men så blir jo da I det øyeblikket liksom denne saken blir gjenåpnet, og påtalemyndigheten står overfor at ja, nå må vi gå inn I retten med disse bevisene en gang til, så kaster de kortet. Og da blir altså Per Liland, som han heter. Liland, jeg skjønte. Han blir da frifunnet etter å ha sonet mange år I fengsel. Og da det jo mange som våkner, ikke sant? Og da det sånn, jøss, skjer sånn, har vi dømt en uskyldig I Norge? Nei, det... Hvordan kan det skje? Liksom, vi jo best I verden. Vi dømmer jo ikke uskyldig I Norge, ikke sant? Da ble det satt ned granskningskommisjon for å se hva som hadde gått galt. Og den granskningskommisjonen kom jo med flere poenger. Da. Blant annet så var det jo et problem at påtalemyndigheten hadde mot arbeidet gjenopptakelse av saken I stedet for å prøve å belyse saken så godt som mulig, som påtalemyndighetens oppgave. De skal ikke motarbeide noe, de skal belyse. Det var et problem. Det var et problem med sakkyndige som hadde sagt ting I retten og gitt rapporter som ikke holdt mål, og som etterpå da selvfølgelig hadde stått på det. Og noen kanskje begynner å høre at her det noe som lyder kjent, ikke sant, fra Baneheia-saken. Og så var det jo et spørsmål, hvorfor det nødvendig at denne saken har blitt løst av frivillige, som dette Ekeroth-ekteparet og Tore Sandberg? Hvorfor har det vært nødvendig? Hvorfor det ikke de profesjonelle aktørene som har løst denne saken? Og da kommer det et nytt løp. Og da starter man et arbeid med en ny straffeprosesslov, hvor man skal se på hvordan skal vi gå fram videre. Og da ender det med at man sier at det skal ikke være nødvendig lenger med private hjelpere. Det skal være et offentlig ansvar å utrede om noen kan være dømt uskyldig, om det har blitt begått urett mot noen. Det skal være et offentlig ansvar. Og da skal vi lage en kommisjon som skal få mandat penger, ressurser og alt man trenger til å oppklare sånne saker. Ja. Det ble gjenoppdagelseskommisjonen. Ok. Så norske lovgiveren sa jo da etter hvert at nei, det skal ikke være nødvendig med sånne. Nei. Og så viser det seg jo da, nå skal ikke jeg påberope meg å være noen ekspert på alle saker kommisjonen jobber med. Jeg vet de gjenåpner en del saker for folk som har psykiatriske diagnoser og sånn. Ja. Kommisjonen har jo da også av mange blitt omtalt som et enda større problem enn sånn det var. Enda vanskeligere enn sånn det var, og behovet for frivillige har blitt større, ikke mindre. De beskytter bare hverandre. Ja, altså, I 2016 så hadde NRK noen undersøkelser om gjenoppdagelseskommisjonen, og da intervjuet de en del forsvarere som hadde jobbet med sånne saker mot kommisjonen. Ja. Og de tallene de kom med, det var ganske nedslående. Det var ikke noe fokus fra NRK på Baneheia-saken da, det var andre saker. Men du hadde altså en situasjon hvor mange forsvarere uttrykte stor mistillit til gjenoppdagelseskommisjonen, og flere navngitte personer gikk ut og sa at jeg gidder ikke engang å jobbe med sånne saker.
fordi jeg gidder ikke ta saker til kommisjonen. Kan jeg bare spørre, hvem det som sitter I gjenopptakelseskommisjonen? Det bare dommer og påtalemyndigheter, eller hvem det som sitter der? Nei, man prøver å finne et spektrum, men det jo klart, det jo jurister, og det ja. Fagpersoner som leger og andre som kommer inn, altså, men det skal være en blanding, det skal ikke bare være fra på å si, med rettslig eller politifaglig bakgrunn. Nei. Det litt sånn som I retten, ikke sant? Altså, du får en legdommer også, ikke sant? I tillegg til fagfolk. Så det I utgangspunktet ikke noe galt med sammensetningen, sånn sett. Men det som sånn jeg opplever det som problematisk, da, det to, kan du si, det flere ting, men det ene jo at dette har ikke noe interesse blant folk. Altså, det har ikke noe interesse blant media, det har ikke interesse blant å si, folk der ute, hvordan gjenopptakelseskommisjonen fungerer. Fordi at nederst på rangstigen så finner du de som domfelt for et eller annet alvorlig. Mm. Ikke sant? Mm. Og vi har så stor tiltro til det norske rettsvesenet, at det fungerer som det skal, at vi aldri dømmer noen uskyldige. Jeg også har stor tiltro til politiet, til påtalemyndigheten, til alle sånne, ikke sant? Og til domstolene. Og når da noen klager over at de ikke har fått en sak gjenåpnet I gjenopptakelseskommisjonen, hvor spenstig det å skrive om det som journalist, hvis du skulle, liksom, det ikke mye mer morsomt å dekke den siste drapsaken, eller, ikke sant? Altså, ikke sant? Så det ikke noe fokus på det. Men altså, hør på det de faktisk sier, altså, hvis det NRK oppdager, da, altså, det jo at advokater, altså forsvarere med erfaring fra disse sakene, så skeptiske, en del av dem da, ikke alle, men en del av dem så skeptiske, at de sier at jeg gidder ikke engang å jobbe med de sakene, for det har ikke noe for seg. Selv om jeg tror at en fyr uskyldig dømt, det har ikke noe for seg å ta den inn til gjenopptakelseskommisjonen. I de såkalte bevissakene, altså der hvor det ikke spørsmål om var du riktig, du riktig navlet opp å si, du psykisk syk eller sånn, det ser ut til å fungere, men der hvor det spørsmål om, ja, men fikk vi rett mann, eller oftest da en mann eller en dame, ikke sant? Da I de sakene, bevissakene, altså har retten misforstått bevisene, tolket bevisene, har det kommet inn noen nye bevis, altså der det vanskelig, der det veldig tungråd. Jeg skjønner, dette et veldig viktig poeng, Mikkel, fordi jeg hadde jo, det du sier her, at de forandret på systemet etter Per Lilland-saken, det burde de absolutt gjøre igjen etter denne saken her. Absolutt, dette så grotesk det som har skjedd her. At, ja. Så det derfor du tar det opp, ikke sant? At fordi at poenget at jeg ønsker jo at de som ser på og som fortsatt henger med, at de skal forstå hvorfor det I det hele tatt et behov, da, hvorfor det ikke bare hvorfor det ikke bare å overlate det til de profesjonelle partene. Men altså bare tenk deg hvis du hadde flyttet litt av fokuset, og så sagt at de hadde gjort en tilsvarende undersøkelse om norsk rettsvesen, så hadde du kommet ut av det ganske stor andel av forsvaret som jobber med klienter I norsk rettsvesen, har mistillit til rettsvesenet. Gidder ikke engang å forsvare noen, for at det hadde blitt ramaskrik, ikke sant? Altså, både fra journalistenes side og fra lovgivers side, det måtte blitt en endring hvis et mediehus hadde avdekket noe sånt. Det gjorde NRK med gjenopptakelseskommisjonen, men ingenting skjedde, hverken journalistisk, eller... Ingen fulgte opp, eller? Nei, altså det ble noen oppfølgingssaker I NRK, da. Men så bare døde det hen. Og når man da går over til Baneheia-saken, dette var 2016, ikke sant? Siste begjæringen kom sommeren 2017. Det var ikke noe kritisk journalistikk på gjenopptakelseskommisjonen, bortsett fra at noen lurer på hvorfor I helvete tar så... Beklager, hvorfor tar det så lang tid? Det var litt fokus på. Og ikke minst, hvor mange ganger skal det være mulig å ta opp en sak, eller prøve å få en sak opp og sånn. Og så, nå må han, Viggo Kristiansen snart gi seg. Nå må han gi seg? Ja, han må gi seg. Nå har vi fått et svar mange ganger, ikke sant? Så det var liksom den journalistiske holdningen som vi møtte når vi prøvde å gå ut og belyse saken, prøvde å få mediehusene interessert. Så var stort sett så var svaret, ja, men nå venter vi på avgjørelsen. Venter på fasit. Ikke sant? Altså, det liksom, så med noen få hederlige unntak, så var det svaret vi fikk. Og så kan jeg si hva jeg tenker da, som problemet, sånn jeg har opplevd det I kommisjonen. For jeg har jo da
holdt på som frivillig og jobbet med kommisjonen, eller opp mot kommisjonen, og skrevet en god del av, liksom, jeg sammen med andre, skrevet en del av det som ble sendt inn til kommisjonen. Mm-hmm. Det jeg opplever som problematisk der, det er flere ting. Altså for det første så gjorde man noen grep som jeg tenker er sånn, ja, det er mye god tanke bak det, men resultatet ble feil. Det ene er at man lagde et sekretariat, altså man opprettet dette her som et forvaltningsorgan, ikke som et rettsorgan. Mm-hmm. Så man, og et forvaltningsorgan har gjerne et sekretariat, ikke sant? Så du får inn masse saker, mm-hmm. og de sekretariatet, de har liksom erfaring, kompetanse, så jobber de med det, og så lager de en innstilling til de som skal ta beslutning i saken. Sånn er dette organisert. Så egentlig sekretariatet som... Sekretariatet betyr utrolig ikke mye. Ikke sant? Mm. For de skal liksom ta arbeidsmengden av og... Ja. Ikke sant? Og presentere det, fordi at medlemmer i kommisjonen er ikke fast ansatte. De som, altså de som faktisk beslutter da. Ja. De er ikke ansatte. De er liksom, de er bare, de har dette som et engasjement, akkurat som du kan være si styremedlem i sportsklubben din eller noe, ikke sant? Og så kommer du inn av. De har ikke tid til, ikke sant? Å undersøke. Så de må bare ta den vurderingen omtrent der, halvvurderingen eller. Ja, ikke sant? Og da oppstår det en del problemer rundt det. Altså sekretariatet er i tillegg gitt politimyndighet, eller i prinsippet politimyndighet. Hva betyr det? Hva altså, altså, de har ikke politimyndighet på den måten at de kan komme ut her og arrestere deg. Det er ikke sånn, men de har fått en lovhjemmel til å etterforske saker. Ikke sant? Og de kan også be om å få assistanse fra politiet til å etterforske videre. Hvis de Hvordan selger. Kan de etterforske? Da så sitter politifolk der da? Ja, de har jo for eksempel da hyret inn noen gamle politifolk og litt sånn, ikke sant? Så, ja. for å etterforske saker. Mm. Så de har liksom... den formelle kompetansen som det er. Altså, hvor mye penger er det snakk om, og hvor mange folk er det snakk om dette her? Jeg tør ikke svare på det for andre sine om. Ikke sant? Nei, men det som skjer, ikke sant, er at det er de som bestemmer, da. Hva skal jeg gjøre i denne saken her? Mm. Så det er samme person som bestemmer hva skal jeg gjøre av etterforskningsskritt i denne saken her, som skriver innstillingen til kommisjonens medlemmer. Og det betyr at hvis du sitter i fengsel, du blir dømt for noe du ikke har gjort, så får du en person som vil forsvare deg, mm-hmm. og så kommer vedkommende til kommisjonens sekretariat, og så sier vedkommende at ja, nei, men jeg tror vi bør sjekke de og de videobevisene, eller de og de fingeravtrykk, det av hva det skal være for noe, ikke sant? Mm-hmm. Det er mye som tyder på her at vi har feil person. Mm-hmm. Så er det den som sitter i sekretariatet som har saken, som bestemmer, skal jeg gjøre det eller ikke? Mm. Og da kan du tenke deg, hvis vedkommende da for eksempel har sagt nei. Har sagt nei før? Ja, sagt nei da, til et etterforskningsskritt. Mm. Nei, jeg tror ikke det er nødvendig med ny DNA-analyse i denne saken. Jeg tror ikke det er nødvendig å sjekke de videoene. Jeg tror ikke det er nødvendig å gjøre de vitneavhørene, for eksempel. Mm. Og da så snur da en privat etterforsker eller en advokat seg rundt og gjør det selv. Du får noen til å gjøre det, og kommer tilbake til sekretariatet, da starter du på minus, ikke sant? Fordi at han som allerede har sagt at dette er ikke nødvendig, han skal jo da ta stilling til det beviset, og har det noen verdi da? Ikke sant? Og det er jobben hans, ikke sant? Ja, så skal snu seg rundt og skrive om dette til kommisjonens medlemmer. Og det som er spesielt her, det er jo at Se for deg, nå skal jeg prøve å tegne et bilde her, se for deg en rettssak, en vanlig, tradisjonell rettssak. Du kommer inn med forsvarer, med påtalemyndighet, og så kanskje noen bistandsadvokater og sånne ting. Alle partene prosederer saken, men det er ikke noen dommere der. Nei. Tenk deg den rettssaken. Det sitter en sekretær her. Sekretæren sitter og noterer. Ja. Så tar den, gjør en vurdering, sender det videre. Så tar sekretæren med seg alle notatene sine, går inn på bakrommet og presenterer saken for dommerne, for der sitter de, aner ikke noe om hva som er sagt. Helt prisgitt den sekretæren, og forsvarerne, påtalemyndigheten, ingen aner hva den sekretæren sier for noe inne til dommerne. Mm. Ingen vet hva som blir sagt, ingen vet hva dommerne har fått vite, ingen vet hva dommerne har fått av bevis, ingenting. Det er sånn det fungerer i kommisjonen. Vi har skrevet masse greier til kommisjonen, sendt masse inn. Vi aner ikke hva de som beslutter, altså kommisjonens medlemmer, sitter med av hva de har fått av det.
Nei. Aner ikke noe om det. Det er, så alt dette foregår bak lukkede dører. Det er alltid problem når det blir lang avstand fram til de man skal snakke med. Ja, og det har jo vært eksempler på saker til kommisjonen, hvor man etterpå har oppdaget at jo, men disse bevisene ble jo ikke lagt fram for kommisjonens medlemmer, det ser vi i avgjørelsen, liksom. Mm. Dette at det er lukket også for partene, da. Selv ikke partene har innsyn i hva som faktisk føres av bevis for kommisjonens medlemmer, det mener jeg er en uting, og det bør bli slutt på. Mm. Og jeg mener også at sekretariatet kan ikke ha en sånn dobbeltrolle. Det kan ikke være sekretariatet som skal bestemme hva som skal etterforskes, mm. og samtidig bestemme om saken skal, eller hvordan innstillingen skal være til de som beslutter hva avgjørelsen skal være. Da. Mm. Det er en dobbeltrolle. Mm. Og hvis noen da i sekretariatet har stemt seg, har en forhåndsoppfatning om en dom er riktig eller ikke, ja, da har du ingen muligheter, uansett hva du kommer med. Mm. Det er sånn det ofte er, mm. Tenker jeg. Mm. Og så er det en annen ting, og det går på hvorfor jeg. Altså, hvorfor, ja. Hvor kommer jeg inn her, ikke sant? Mm. Og de andre da, som har jobbet med denne saken. Mm. Jo, det er sånn at tanken fra lovgiverne den gangen, og fra alle høringsinstansene og sånn, var en, at påtalemyndigheten skulle ha en mindre og nedtonet rolle. Den skulle prøve å bli kvitt den der motarbeidelsen. Riktig. Mm. Ikke sant? Mm. Det har overhovedet ikke skjedd. Tvert imot, da Fritz Moen ble frikjent, så ble det granskning etter den saken også. Når var det? Var det 2004? Riktig. Veldig lenge. Altså det er en stund siden. Vi pratet 30 ja. År, eller 40 ja. År etter 70, etter den. Men først, jeg sa vel kanskje ikke det, at det gikk jo 20 år, ikke sant? Sånn, han ble jo frikjent i, tror jeg, 93-94 nå. Riktig. Ja, 94 ja. Kanskje, mm. noe sånt. Mm. Så, men Per Lilland også, og så ble jo da Fritz Moen frikjent i, tror det er 2004, eller no, ja, starten av 2000-tallet en eller annen gang. Mm. Men da sa altså granskningskommisjonen at det var riktig av påtalemyndigheten å motarbeide Fritz Moens gjenoppdagelsessak, fordi at påtalemyndigheten ikke hadde alle bevisene. Man har altså på kort tid gått fra at påtalemyndigheten skal ikke motarbeide gjenopptakelsessaker. De har bare en objektiv oppgave med å belyse så godt som mulig hva som er sagt i retten og sånne ting. Mm. Riksadvokaten sa jo i sin tid at de ønsket egentlig ikke at påtalemyndigheten skulle ha noen rolle i det hele tatt i gjenopptakelsessaker. Det ble ikke tatt i følge. De skulle ha en rolle, men skulle unngå den der posisjonskampen. Det var viktig. Mm. I løpet av kort tid så ble det bare, nei, det var helt riktig å motarbeide. Og så kom det en annen ting inn da, som kom fra kommisjonsdannelsen, i og med at det skulle være kommisjonen som hadde ansvar for å utrede disse sakene, så skulle det ikke være nødvendig med forsvarer. I gjenopptakelsessaker? Det var en sånn tanke de hadde, at du skal ikke engang trenge en forsvarer, for kommisjonen skal være den som utreder sakene, undersøker om det har blitt begått urett mot deg. Så en så god tanke ble en så dårlig ting allikevel? For det de gjorde da, det var at da sa de at siden du ikke trenger forsvarer, eller siden det er kommisjonens ansvar å etterforske og utrede og sånn, så trenger du ikke forsvarer. Og da er det opp til kommisjonen å bestemme om du skal få forsvarer oppnevnt eller ikke. Mm. Du har lov til å ha en forsvarer hvis du betaler for den selv. Mm. Ikke sant? Men kommisjonen trenger ikke å oppnevne forsvareren for deg. Mm. Det som da er situasjonen for Viggo Kristiansen, hvis du går noen år tilbake. Mm. Viggo Kristiansen sitter i fengsel på Ila. Da den er litt rann lenger frem. Litt der? Ja. Er den bedre der? Ja, ja, mye bedre. Ja, ok. Viggo Kristiansen sitter i fengsel på Ila. Mm. Han sitter på ganske strenge vilkår, altså han sitter jo på D-avdelingen, som det heter, som med forvaringsdømte, ikke sant? Mm. Når er dette? Ja, det er fra 2003, tror jeg, 2004 eller noe sånt, og så fram til han ble løslatt i 2021. Mm. Så sitter han på Ila med strenge tiltak. Mm. Han har 20 minutters telefontid i uka. Han har ikke tilgang til internett. Han har ikke PC.
og de 20 minutterne telefontid bruker han stort sett på å snakke med familien sin. Han har jo ikke tilgang til dokumentene, altså du får jo ikke automatisk det selv, ikke sant? For det jo gjerne forsvareren din. Ja, du har ikke det selv. Nei, så det jo gjerne forsvareren din som har det. Mm. Og så sitter han der, og så har han da, prøver han å få saken sin gjenopptatt. Da har du altså, som det var i hvert fall hvis du går til 2017 da, da den siste begjæringen kom, så har du altså da påtaleansvarlig i Agder-politiet, som skriver et motsvar, tilsvar til gjenopptakelsesbegjæringen. To jurister i påtalemyndigheten der nede, altså det er første statsadvokaten og statsadvokaten, som jobber sammen med denne politimannen for å skrive et tilsvar til gjenopptakelsesbegjæringen, så har du to bistandsadvokater som også motarbeider gjenopptakelsesbegjæringen. Mm. Mange blir det, fem profesjonelle parter som aktivt motarbeider gjenopptakelsesbegjæringen. Og han sitter der alene uten betalt forsvarer? Han sitter der alene, og så har han en forsvarer, Arvid Sjødin, som søker om å få oppnevning. Mm. Så får han avslag på den oppnevningen. Han får ikke betalt for å gjøre den jobben. Det er situasjonen. I tillegg til det, så er det sånn at kommisjonen har jo da på det tidspunktet allerede avslått begjæringen fra Viggo Kristiansen flere ganger. Mm. Vi får ikke så mye innsyn i hvem som jobber i sekretariatet med saken, men vi har jo fått en forståelse for at det er samme mann som har vært involvert alle gangene, og at vi vet at en som hadde ansvaret nå, han sto i 2011 i retten, Sigurd Klomsæt saksøkte gjenopptakelseskommisjonen, så det er litt sånn spesielt, men da sto han i retten, forsvarte gjenopptakelseskommisjonens avgjørelse som ansatt da, i kommisjonen, og sa at han hadde ikke sett et eneste bevis framlagt av Sigurd Klomsæt den gangen, som ville fått et annet resultat, en domfellelse i en ny rettsak. Den mannen sitter da flere år senere og fortsatt ansvar for å utrede denne saken. Sitter han i sekretariatet? Han satt jo det og behandlet denne saken frem til den ble gjenåpnet i 2021. Da. Mm. Så om han er der fortsatt, det vet jeg ikke, men han har jobbet i sekretariatet. Så i prinsipp, og min opplevelse var jo at også kommisjonen i en viss utstrekning i alle fall motarbeidet de tiltakene som ble spilt inn for Viggo Kristiansen. Så det er klart at det er egentlig en umulig oppgave å få igjennom noe når forholdene er som det er. Mm. Så det som da var tanken, om at det skal bli lettere for uskyldig dømte å få sakene sine gjenopptatt, det skal bli et samfunnsansvar som kommisjonen har ansvar for, og få undersøkt om du da, eller noen andre er skyldig dømt, om det er begått urett mot deg. Mm. Det var en kongstanke, det var bra. Kjempe. Og så går man frem, og så ser man at resultatet om mulig har blitt enda dårligere. Det er situasjonen på det tidspunktet hvor jeg kommer inn da, i saken. Som er når? Jeg kom inn i... Altså, Dette startet, for min del, så startet det jo med, og det må jeg jo bare si at jeg har ikke noe sånn radar som sier at denne saken var feil fra starten av. Jeg ser det er stadig flere som mener at jeg alltid tenkt at Viggo Kristiansen er uskyldig. Jeg har aldri vært der. Men du var ikke så... Hvor gammel var du når dette skjedde? 28 da det skjedde. Oh, ja. 30 år da han ble dømt. Mm. Jeg tenkte at... Men du vet, jeg som har vært på andre siden av... jeg kunne se det litt, at det der var noe som ikke stemte. Jeg vet jo litt hvordan rettssystemet fungerer også. Jeg vet at folk blir skyldig dømt, fordi... Jeg vet ikke om du vet hvor mye varetekt og brev- og besøksforbud du ble brukt før. Det vet jeg litt om. Jeg har en gammel mor hjemme som har jobbet i Oslo kretsfengsel i mange år som sykepleier der. Så hun har snakket litt om varetekt som en av de tingene hun var litt opptatt av, at det var ikke helt bra. Nei, og brev- og besøksforbud ble brukt liksom for å tvinge fram en eller annen forklaring.
Og da kan du tenke deg selv, hvis du narkoman, et eller annet, du sier det du som skal til for å slippe ut, og hvis det da å tyste på en eller annen, så, og her i Norge så det sånn at den politiforklaringen, den blir da sett på som viktigere enn når du står i retten og sier at jeg sa var feil. Så da kan det altså, det skjer jo ikke i USA, hvis du blir drept og ikke kommer og sier det samme i retten som det du sa i politiforklaringen din, så altså, gjelder ikke den. Så det går an å bli uskyldig dømt i Norge, det vet jeg. Så. Oh, men hvis du spoler tilbake da, til 2000 når dette skjedde, ikke sant? Jeg ble ganske rystet av de drapene. Det er en forferdelig greie. Ikke sant? Tenk deg selv, nå hadde ikke jeg noen unger eller noe sånt, men likevel, jeg følte at dette var ikke bra. Så jeg fulgte jo med på saken, og jeg må jo bare si at jeg heia på politiet og påtalemyndigheten. Jeg hadde full tiltro til at de gjorde det beste. Ingen konspirasjonstanker rundt det i det hele tatt. Og jeg var sikker, jeg var overbevist om at Viggo Kristiansen, han var skyldig. Det eneste jeg husker liksom, jeg husker at det var noe som skurret. Mobiltelefongreiene husker du kanskje? Ja, det husker jeg. Det var noe som skurret, men det la jeg veldig fort i boksen, liksom. Men det jeg husker at skurret, som jeg ikke synes var riktig, det var at Jan Helge Andersen fikk strafferabatt, fordi at jeg tenkte at disse har gjort dette sammen. Det var sånn, det var der jeg var. Og jeg var heller ikke noe interessert i disse gjenopptagelsesbegjæringene når det kom i media. Jeg tenkte at, nei, dette er ikke liksom, nei, disse to har gjort, det er den verste. Det er mange ille saker egentlig, men ja, det var veldig ugreit og sånn. Så jeg tenker jo det at, nei, de får bare sitte der, det har de gått av liksom, tenkte jeg. Så modnes man jo, så blir jo litt eldre og litt rundere i kanta etter hvert, ja, ikke sant? Sånn i forhold til å tenke at okay, selv de verste forbryterne er også mennesker, ikke sant? Så det skjer jo med mange av oss etter hvert som vi blir litt eldre, men som utgangspunkt så var jeg ikke noe, sånn der at nei, dette er noe gærent eller noe sånt, ingenting sånt. Men det var noe skurret. Og det var noe som jeg var liksom mer sånn interessert i. Altså sånn, mer sånn, jeg vet ikke, altså, av og til så driver jeg med sånn kontrafaktisk tenking. Altså at jeg sånn, ikke sant, jeg liker liksom eventyr, ikke sant? Altså, og tenker, ja, tenk om, ikke sant? Altså, og da har jeg tenk om Elvis lever, altså sånn. Okay, så jeg tror ikke noe på det, men altså, ja, på et eller annet tidspunkt, altså kanskje en eller annen fyr som Elvis kunne på en måte ha faket sin egen død, ikke sant? Altså, ikke sant? Altså, bare som en morsom tanke, ikke sant? Altså, jeg liker de tankene selv. Liker sånne tankeeksperimenter. Ja. Og så har jeg tenkt på, liksom, ja, tenk å være uskyldig dømt. Og for en sånn sak. Og så har jeg tenkt, tenk om Viggo Kristiansen er uskyldig dømt, og så er det sånn, nei. Men tenk deg liksom, den bare situasjonen da, altså du sitter fengslet på 100% sikre DNA-bevis, som det ble sagt, bestekompisene sier at du var der, og så tenk om en eller annen sånn situasjon da, og så er det ikke sant, ikke sant? Og du er den eneste i hele verden som vet at dette er ikke sant, men du sitter i fengsel. Så jeg vet at jeg har lekt med den tanken, men jeg har ikke aldri tenkt det seriøst. Og så plutselig en dag så sier samboeren min at du, nå er det en forfatter her som mener at Viggo Kristiansen er uskyldig. Og da blir jeg, først så blir jeg, tror jeg blir sånn der, ja, ok, så seriøst liksom. Mener ikke det? Liksom. Jo, og så leste jeg opp, hun satt i sofaen og leste opp artikkelen for meg. Så ble jeg sånn der, hva faen, det er såpass interessant da, hva er han tullingen mener å vite liksom, men jeg visste at Bjørn Olav Jahr var en anerkjent fyr. Så da tenkte jeg, det fader altså, jeg må lese hva han har å si. Og så bestilte jeg den boka til jul. Det var sånn, altså, den vi har i julegave liksom. Og dette, da er vi i desember 2017. Og så leste jeg den, og da følte jeg bare at, fy faen, unnskyld igjen. Det er akkurat der er det lov å gi en lite banneord. Ja, men altså, da, og det jeg tenkte at, jeg tenkte ikke at
han har sannheten, og nå så jeg lyset, det var ikke noe sånt. Men jeg tenkte at det han beskriver i denne boka, altså hvis dette her er, hvis dette her er, altså, litt sånn samme som Tore Sandberg sa til Jan Ekeroth, ikke sant? Altså hvis bare halvparten av dette er sant, så er jo dette en skandale, enten Viggo Kristiansen er skyldig eller uskyldig, for det er gjort så mye greier her som ikke er bra. Mm. Og vi kan ikke ha det sånn i politietterforskning og i rettsvesenet. Sånn her kan vi faktisk ikke ha det. Det ødelegger helt tilliten til alt. Ikke sant? Og da tenkte jeg, dette må jo belyses, tenkte jeg. Og så begynte jeg egentlig, det er sånn uskyldig, altså det ble en sånn greie liksom, altså bare, som gikk og kvernet litt, og så hadde jeg en sånn, jeg liker å skrive og jeg liker å lese, så jeg hadde en sånn bok, blogg som jeg hadde holdt på med for lenge siden, og så hvor jeg hadde skrevet litt bokomtaler bare for å egentlig, bare for å øve litt på å skrive og sånn, strukturere tanker rundt lesing og sånn. Det er ikke så mange bokomtaler på den bloggen, men det er noen, og så tenkte jeg, jeg må prøve å skrive en omtale om denne boka, for jeg synes det er viktig at folk leser dette her og gjør seg opp sin egen mening på en måte. Så begynte jeg. Og så ble det så mye, så ble det som 50 sider i Word. Altså det går jo ikke, det går jo ikke an, liksom. Så måtte starte på nytt, da. Så tenkte jeg, ok, jeg får prøve meg med mobilbevis og fokusere på det. Og da ble det litt sånn her at det balla på seg, og så ble det litt sånn, ja, hvordan skal jeg få forklart dette her på en måte som liksom er forståelig? Jeg må bruke noen bilder, så tok jeg ut noen kartutsnitt og sånn. Og så, da er du nesten inne og etterforsker nå. Så begynner det å balle på seg, ikke sant? Ble det video. Så begynte jeg liksom å lage video rundt det. Og så begynte jeg samtidig å få en del spørsmål, for det var mye i boka som jeg ikke fant svar på, det var mye jeg ikke fant svar på når jeg googlet medieoppslag og sånn. Og så tok jeg da etter hvert kontakt med folk. Jeg tok kontakt med Bjørn Amundsen, som er dekningsdirektør i Telenor. Han var litt på gli, faktisk. Han har aldri uttalt seg sånn, så han var litt på gli. Altså, mye informasjon og sånn, men så jeg har prøvd å få han til å si noe, men han, til slutt så ville han ikke likevel. Men eller ja, han ble i hvert fall litt borte. Men jeg fikk tak i, så jeg sendte en henvendelse til Bjørn Olav Bjar. Det var litt sånn skudd i mørket. Jeg tenkte liksom, ja, faen, han får sikkert masse rart, ikke sant? Så, men jeg spurte sånn konkret da, om veistrekninger i Baneheia, den stien der, og hva med den, og sånn, ikke sant? Når han så at noen var så involvert, så ble han vel interessert. Men han var superhyggelig. Ikke sant? Ja, så han var en kjempehyggelig fyr, svarte så godt han kunne. Så til slutt så ga han opp å svare, for det ble så mye spørsmål fra meg. så sendte han meg videre til fetteren til Viggo Kristiansen, som er sånn interessert i saken, som er kjent i Baneheia, og han gikk opp en del strekninger for meg, og en del sånt nå i Baneheia. Jeg kunne jo egentlig, samboeren min sa at nå kan du like gjerne dra ned selv og gjøre det. Ja. Men han gjorde det, og så etter hvert da, så satte Bjørn Olav meg i kontakt med en som heter Halvard Sivertsen, som da jobbet med denne saken. Han er var overingeniør i et Telenor-selskap som heter Nordkring. Og han sa at han, etter liksom at han var blitt pensjonist, han hadde alltid lurt litt på den saken. For dette var jo liksom innenfor hans gate, liksom. Okay, han jobbet ikke med mobiltelefoni, men han jobbet med sånn radiokommunikasjon, ikke sant, i dette Nordkring. Så han visste mye om dekningsproblematikk. Det var hans greie, liksom. Så dette interesserte han. Så da han ble pensjonist, så fikk han tid. Så begynte han å undersøke, og gikk jo også en sånn rute da, før han havna inn i gruppa som jobbet med saken, ikke sant? Og han skrev en rapport først da, til Arvid Sjødin, var det vel, hvor han gjennomgikk Telenors rapport, Teleplans rapport. Og Teleplan var da et sånt alternativt, altså Telenor, eide den? Ja, altså Telenor eide og driftet av nettet, og de vitnet retten, men politiet likte ikke det vitnemålet, for de sa jo egentlig ganske klart fra at det går ikke. Ja, det er ikke sannsynlig, sier de, at Viggo Kristiansen skal ha vært på åstedet når han brukte den telefonen. Det var det jeg husker fra saken best. Ja. Så i lagmannsretten så kom jo da påtalemyndigheten med et nytt selskap da, som skulle gjøre målinger, og som sa liksom at nei, vi kan ikke utelukke det, at han kan ha vært på åstedet og brukt telefonen. Så tok
Halvard Sivertsen og så på disse rapportene og målingene, og så sier han at ja, men disse rapportene jo I praksis identiske. Telebland sier jo også det samme. De sier jo at det ikke sannsynlig. Det bare at det ikke sannsynlig ble faset ut, og så var det, men vi kan ikke utelukke det. Det var liksom... Det det samme. For, ja, ja, ikke sant? Men problemet jo at alle forskere, alle fagpersoner sier at vi kan ikke utelukke noen ting, ikke sant, egentlig? Altså, ja, var det snøvær den dagen? Nei, Meteorologisk institutt sier at det var sol. Ja, men kan det ha vært snø på Majorstua, selv om det ikke var det oppe på målestasjonen? Ja, du kan ikke utelukke det, men det ikke sannsynlig, ikke sant? Altså, ikke sant? Det sånn de sier om alle ting, ikke sant? Så det kan ikke utelukke, har jo blitt liksom et tema som mange har tatt tak I da, og sagt at ja, det litt skummelt, liksom. I hvert fall når du lar være å si, og legge vekt på det mest sannsynlige, tar det minst sannsynlige, altså den teoretiske oppkonstruerte tvilen, blir brukt mot den tiltalt. Det jo, retten skal jo ikke egentlig legge til grunn teoretisk oppkonstruerte tvil, ikke sant? Enten går for eller mot den tiltalt. Men det gjorde de her da. Så han pekte på det, og så la han frem dette for Arvid Sjødin, og så bruker jo da Ja, litt usikker på om det var Sjødin eller Klomsæt, fordi det var sånn advokatbytte der på et eller annet tidspunkt, men I alle fall så bruker Sjødin dette da, inn mot kommisjonen. Og så blir jo da Sivertsen såpass engasjert I det han finner, at han begynner å engasjere seg mer, og begynner å se på andre sider av saken også. Han, det var et langt sidespor, han ble satt I kontakt med Bjørn Olav Jahr, og Sivertsen... synes det fint å prate, så han og jeg diskuterte mye på e-post da. Og etter hvert så fikk jeg jo også kontakt med andre, og satt med et ganske godt bakteppe for hva denne saken dreide seg om. Og så jobber jeg, da heter Egmont Publishing, nå heter Story House Egmont, som jo et av Norges største mediehus, som gir ut ukeblad da, I hovedsak, altså Vi Menn, Hjemme, Norske Ukeblad, og Her og Nå, og så videre. Så jeg kjenner jo noen I redaksjoner og litt sånn. Så spurte jeg liksom, ønsker Vi Menn redaksjonen å se på dette? De driver jo med litt krim, alt det. De ville ta den sikkert. De var litt interessert da. Så det, banet jeg sakene, ok, holdt på litt å undersøke den, liksom, ja, hva du finner ut da. Så la jeg frem det jeg hadde funnet ut da. Men det var jo, at det var ting I Jan Helges forklaring som åpenbart ikke stemmer, og som aldri ble lagt frem for retten. B, at mobilbeviset mye sterkere enn det ble lagt frem I retten. Og C, at DNA-beviset fryktelig svagt, og de fleste, eller I hvert fall to, veldig anerkjente DNA-eksperter, sier at dette vil vi aldri lagt frem I retten. Vil ikke brukt den gangen? Nei, ikke sant? Skrev jo det til Vi Menn-redaksjonen. Dette jo... 2018. Det var ikke noen stemning for å skrive om noe som kunne tale for at Viggo Kristiansen kunne være uskyldig. Altså, for jeg sa ikke at Viggo Kristiansen var uskyldig. Jeg sier det fortsatt ikke I dag. Jeg har ikke vært på dette avstedet når disse drapene skjedde. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg bare forholder meg til bevisene som jeg har sett, som taler I en annen retning. Men, og det ikke viktig for meg heller å si at han skyldig med 100% sikkerhet. Nei, uskyldig med 100% sikkerhet. Det, for meg så var det bare viktig å få belyst saken. Fordi jeg mener det viktig. Jeg mener det viktig at hvis det sånn, at det kan kanskje sitte en fyr uskyldig dømt I en så alvorlig sak, og han risikerte å sitte livet ut, så må vi se på det en gang til. Vi må se på de nye tingene som har kommet fra. Det må vi tåle. Rett og slett, selv om det jævlig ubehagelig, de tåler det. Vi må, samfunnet, vi kan ikke ha det sånn. Men han, sånn som han ble dømt til sikring, ikke sant? Og en sikringssak, den jo sånn at den kan fornyes to ganger. Nei, altså han ble ikke dømt til sikring, han ble dømt til sikring I første rettsinstans. Ja. Men så kom jo denne forvaringsordningen imellom de to rettssakene. Og da ble han dømt til forvaring I lagmannsretten, og ble først I Norge som ble dømt til forvaring. Ok, jeg trodde han satt på sikring, men det litt forskjell på de to tingene, ikke sant? Ja, altså begge deler jo ikke en straff, altså sånn I utgangspunktet, men jo en... Så vet jeg at Viggo kjefter på meg hver gang jeg sier det, for da sier han at jeg skal love deg der. Men sånn prinsipielt, da, juridisk, så det ikke en straff. Det en
det en sikringsordning som gjør at man kan holde på farlige folk etter at de har sonet straffen sin ferdig. Beskytte samfunnet, rett og slett. For i hvert fall sikring, den gamle typen, den var sånn at retts- eller fengselsvesenet kunne fornye det to ganger. Altså, det, 10 år kunne bli 30 år. Ja. Og det første det var viktig å gjøre det var å innrømme. For å liksom kunne bearbeide og få disse folka ut. Det blir veldig vanskelig for en uskyldig mann, da. Ja, det var paradokset for Viggo. Altså, fordi det som med forvaring, det tidsubestemt, som det heter. Det må fornyes da, med så du sitter ikke liksom, du har ikke bare fått det, og så kan du sitte her, du skal opp i retten igjen. Men da jo spørsmålet ikke om du har vært skyldig eller uskyldig, men om er du en fare, liksom. Har du blitt bedre? Ja, ikke sant? Og det ville jo Viggo Kristiansen aldri blitt, fordi at han ikke innrømmet skyld, og det står jo i en del av disse rapportene om han, at de anser det som, altså psykiaterne og sånn, anser det som et problem at han ikke innrømmer skyld. Ikke sant? Det er det største problemet med han, at han ikke tar inn over seg den kriminaliteten han har begått, ikke sant? Jeg vet det er sånn. Så det er greia. Så det er umulig nesten for en uskyldig mann da å komme ut fra den type fengselsdom da, eller hva skal jeg kalle det? Ja, altså det er i hvert fall en sånn catch-22-situasjon, ikke sant? Altså, vi vet jo at folk har blitt presset til å tilstå ting de ikke har begått, i avhørssituasjonen, altså her sitter du, risikerer å sitte her i hele livet, i dette fengselet. Klart at det er ganske sterkt pressmiddel for å tilstå noe du ikke har gjort, da, bare for å ha en mulighet til å komme ut en gang. Så det er en risiko ved forvaringsinstituttet, og ved den måten man tenker rehabilitering, da, som jo er helt riktig hvis du er skyldig. Hvis du er skyldig. Ja, men det er et problem hvis du ikke er det, ikke sant? Stort problem. Derfor så trenger vi en kommisjon, eller vi trenger et system som klarer å avsløre og avdekke og hjelpe hvis du faktisk ikke har gjort det du er dømt for. For det har satt i en veldig spesiell situasjon, og jeg mener etter så lang tid så har du jo ikke vanligvis 20 minutter, altså da vanligvis på en vanlig dom da. Hæ? Så sitter du jo, da har du jo liksom en slags progresjon, og etter hvert så blir du få mye fri, etter en tredjedel så har du masse permisjoner og kan fikse opp og ordne opp i ting selv. Men når du sitter sånn der oppe, med 20 minutter til telefontid og ikke PC eller noen ting. Det tok 14 år før han fikk sin første permisjon. 14 år, det er lenger enn de fleste drapsmenn soner. Ja, 14 år tok det. Da hadde han altså 5 timer, sammen med familien sin på Sandvika, som er rett ved fengselet. Det var første permisjonen hans etter 14 år. Det ble en mediasak da. Er det ikke for tidlig at Viggo Kristiansen skal få permisjon? Mikkel, denne saken her, hvis han er uskyldig. Altså jeg ble puttet inn i fengsel når jeg var ung, ok? Jeg er veldig sårbar i den perioden hvor du sitter, jeg hadde aldri sittet inn, og det var en litt alvorlig sak, og jeg satt på glattcell og visste ikke helt, det er en veldig sårbar situasjon akkurat de 2-3 første døgnene, men når du kommer over i fengselet, så er du liksom en av gutta, og du blir tatt vare på, det er sånn radio der inne, og du føler en slags samhørighet, en slags, og du er ikke alene lenger, nei. Men når du sitter for en sånn sak som det der, ok, der utstøtter alle, i hvert fall til han klarer å få tilpasse seg og få noen venner der oppe, men jeg kan nok tenke meg at det tar lang tid å få den respekten og den, fordi det er en så hinsides alvorlig, betent sak, så å sitte uskyldig for noen, altså det er, jeg kan ikke sammenligne det med noe. Altså han var det, mest, det er det drøyeste jeg kan tenke meg. Og åpenbart nederst på rangstigen når han kom inn. Ja. Men samtidig så har jeg et inntrykk av, jeg var jo ikke der, så jeg vet ikke, men jeg har et inntrykk av at han faktisk klarte seg ganske bra i forhold til de andre innsatte. Ja. Selvfølgelig, det gikk vel en kule varmt i begynnelsen. Og, ikke sant? Og man kan jo se at de første 10 årene var vanskelig for han å på en måte akseptere situasjonen han var i. Det ser man jo på disse rapportene fra betjentene og sånn, ikke sant? At han fikk jo en del merknader, som det heter, da, sånn på ting, ikke sant, i fengselet.
men har et inntrykk da, av at han har klart seg ganske godt, og at han har vært flink til å få noen kamerater og venner. Det er viktig, ikke sant? Noen som tror på det, det trenger man. Så tror jeg han ble på en måte, innbiller meg i hvert fall det, at han ble respektert relativt raskt, og at han fant på en måte sin plass inn i det der. Men altså, dette er jo bare noe jeg har tenkt utifra litt sånn som hører andre også si, da, og litt dokumenter jeg leser, og litt han sier selv, men jeg har et inntrykk av det, at han, altså hvis du leser mediene, så skulle du jo tro at dette var en totalt ukontrollert tulling som løp, ikke sant, som ikke hadde styring på noe som helst, ikke skjønte en dritt av liksom sosiale spilleregler. Jeg har ikke det inntrykk av han, da, for å si det sånn. Nei. Så, men åpenbart. For det skal litt til å sette seg i respekt der med den tiltalen eller den domfellelsen i et hvert fengsel. Ja, det skal litt til altså. Det kan ikke ha vært greit det, å komme inn der. Det går nesten ikke an å tenke seg det, tror jeg. Men det er alltid en viss, hvis han står på uskylden sin og viser hvem han er, så kan, jeg skjønner hva du mener, at man kan faktisk få respekt eller folk som tror på deg der inne. Og det å ha folk som tror på seg, en sånn sak, det tror jeg har alt å si for tilværelsen. Og, så vidt jeg har forstått, så har familien hele tiden backa han, ikke da? Ja, det har de gjort. Det er viktig. Ja, så det er viktig. Faren hans har vært en bauta, altså, og mor nå for den saks skyld. Altså, de har jo kjørt til Ila. Altså, de bodde jo i Kristiansand, ikke sant? Så Ila ligger jo... ja, så ble det grensa Oslo Akershus, ikke sant, altså den gangen, altså, de har kjørt tur-retur hver tredje uke i 20 år, ikke sant, altså, eller 21 år faktisk. Dette skal bli så bra når han blir frikjent nå, og de får skapet dette her, dette skal bli en sånn seier. Kan det ene han allerede er, at vi har fått avgjørelsen når dette går på lufta, det vet vi jo ikke. Jeg vet ingenting, altså, det er ikke noe sånn, men altså, vi har jo hørt liksom, ja, det er ikke så lenge til høsten, kanskje sensommeren, liksom, altså, vi har hørt en del sånne ting, altså, så det er jo tidligere, så om det, jeg vet ikke, men i alle fall, hvis man tenker seg at noen ser dette litt senere enn i dag, så nå er vi jo i august, 15. august, ikke sant, 2022, så vil jeg jo tro at noen som ser på eller hører på kanskje vet mer enn det du og jeg vet nå, da. Men i alle fall da, hvis vi går tilbake igjen til, ikke sant, at jeg snakket med liksom Bjørn Olav Jahr og Håvard Sivertsen, og jeg klarte ikke egentlig å få noen til å interessere seg for det der jeg jobbet. Og jeg skjønte dem, altså, det var ikke det, så dette er ikke kritikk liksom, av vi menn, jeg skjønte det de sa. Liksom. Altså, de sa at det ville kunne blitt oppfattet som en kampanje, og de var ikke et sånt type. Og det er en blad, til, Mikkel, det er en ting til, når vi snakket sammen litt grann for et rur, akkurat når Viggo ble løslatt, var det cirka et år siden da? Ja, han ble løslatt, var det 1. juni 2021? Ja, det var noe 2021, sånt da, og da var stemningen, hva skal jeg si, på nettet, på Facebook, 50-50. Ja, det kan det kanskje være. 50-50. Ja. Og det tror jeg er sånn av de som var opptatt av dette her. Den er ikke sånn nå, altså. Nei, det er mer enn 85-90 som er for Viggo. Så tror jeg du skal være veldig forsiktig med å, jeg tror du skal være veldig forsiktig med å legge til grunn de postene som du ser. Fordi at det er en sånn menneskelig mekanisme om å slutte å si det du mener hvis du får for stor motstand. Sånn at når, ja, ikke sant, så det også er en del, men, av det. Altså. Ja, men dette er jo det som snur bildet til folk, for du vet at de bare skjønner at de må backe ut, for det er ikke lett å stå alene i et kommentarfelt, så jeg vet hvordan det snur. Vi har jo sett covid, jeg har jo sett Russlands kampanjer og alt mulig her snu litt grann på flisa. Så, men media også har en stor rolle, og det har hele bildet har snudd. Det har snudd veldig. Så, og media har alt det, å si egentlig, det er de som styrer dette. Og det er litt sånn, det er det jeg prøver å si litt sånn innledningsvis også, at ting henger veldig sammen. Men etter hvert da, så kommer jeg sånn inn i denne gruppa da,
fordi at jeg bestemte meg på et tidspunkt, altså når jeg liksom følte at alright, dette er liksom, jeg får ikke helt til å skrive den bloggen, liksom. Det blir for mye og for komplisert. Jeg får ikke napp hos vi menn, da, som jeg hadde håpet på, ikke sant? Mm. Så da tenkte jeg, men jeg vet så mye om denne saken da. Jeg kan så mye om den. Jeg hadde jo til og med fått en del dokumenter av ulike personer, ikke sant? Mm. For å liksom få dokumentert at det, en del av det som stod i boka til Bjørn Olav Jahr var sant, for eksempel, ikke sant? Mm. Det er jo en del ting han skriver som bare sånn, dette må jeg se selv før jeg tror på det, ikke sant? Ja. Så jeg hadde fått noen dokumenter fra ulike personer, og følte liksom at, ja, dette kan jeg ikke bare legge vekk, liksom. Og da ble det sånn at da kontaktet jeg Arvid Sjødin, og så sa jeg at jeg tenker at denne saken bør belyses, jeg tenker at den bør gjenopptas, som er noe annet enn at han skal frifinnes, ikke sant? Det er fordi at jeg mener at her skurrer det så mye at dette må belyses på nytt retten. Mm. Jeg tenkte vel sånn... Men var det tredje gangen nå? Nei, det var... nå har jeg nesten glemt igjen. Jeg kunne, du glemte hvor mange ganger det er? Dette kunne jeg på rams, men altså, greia er at han, jeg tror det var sjette gjenopptakelsesbegjæring, og så er det to klager, sånn at noen sier da at det var liksom sjuende gang, eller om det var femte eller sjuende gang, eller noe sånt, lurer på om det var syvende gang, hvis du tar med klagene, sånn, for det er to som liksom ikke er behandlet som altså som bare er behandlet som en, men han var villig til å sitte av der, ikke sant? Han skulle ikke sa det, han sa da altså han ønsket seg ut, men det han sa som han var 100% tydelig på, det er at jeg vil ikke innrømme noe jeg ikke har gjort. Selvfølgelig ikke. Det kan jeg ikke gjøre. Selv om de sier at det er det som skal til for at jeg skal ut, så vil jeg ikke gjøre det. Så da får jeg heller sitte resten av livet i fengsel enn å innrømme og drept to unger som jeg ikke har drept. Klart. Det er det han sa. Mm, mm. Men han visste jo det, at hvis han innrømte, og sånn, så kunne han jo begynt å få lettere soningsvilkår, ikke minst, og begynne å få et løp som ville ført han ut av fengsel. Det også er jo et veldig godt argument til at han ikke har gjort det, ikke sant? Jeg pleier å si at det er ikke et bevis i en straffesak. Fordi at, altså, nei, men det er et godt argument. Er du psykopat, så kan du hva som helst. Men jeg ser på bevisen i saken, da. Ikke så mye om det som ligger rundt, men ikke hvem Viggo Kristiansen er som person, hva annet dumt han har gjort. Men for meg er det i hvert fall et viktig argument. Altså. Men jeg ser mest på bevisen i saken. Hva er det som faktisk knytter han til åsted og ugjerningene? Mm. Og hva er det som eventuelt taler i motsatt retning. Det var det viktigste for meg. Og det er jo sånn i straffesaker, så er det jo bare bevisene, politi, påtalemyndighet og eventuelt dommere, legdommere, journalister har å gå etter. Det er ikke så mye annet, egentlig. Og hvis vi begynner å se på alt annet, så er vi ute og sykler på en eller annen måte. Ikke sant? Hvis det ikke hadde gått galt i den saken, så hadde det i hvert fall gått galt i noen andre. Hvis vi liksom driver med alt mulig annet og ser på at vi ikke liker noen, eller synes det har gjort mye annet dumt, da kan du, ikke sant? Eller vi liker noen, han har jo vært en fin fyr i mange sammenhenger, så han har sikkert ikke gjort dette her, ikke sant? Hvis du begynner sånn, så er det, du må se på de konkrete bevisene i straffesaken. Jeg skjønner det. Det er liksom det, sånn jeg tenker. Men da kom jeg, begynte egentlig å jobbe med Halvard Sivertsen, da, som da på det tidspunktet jobbet med DNA-analyser som var gjort i Sverige. Men dette er han tele... Det er han telemannen, ja. Som da hadde engasjert seg i saken, sammen med andre, og for Arvid Sjødin. Og det er som da tilbake til det jeg startet med, ikke sant? Fordi at Sjødin ikke har fått oppnevning som forsvarer, han har ikke noe, ikke sant? Så det er avhengig av... Og det skjønner jeg at han vil gå på DNA, for det er jo det som har fått opp en del... Hvis vi ser på USA og sånn, så er det jo det. Folk glir ut av når det kommer nye DNA. Det er jo blitt mye bedre. Ikke sant? Og det som skjedde var jo at i 2018 så ba kommisjonen, gjenopptakelseskommisjonen, om en ny DNA-analyse av Viggo Kristiansens DNA opp imot bevis fra Banaya-saken. Så der skjedde det noe. Ja. Så de gjorde det, ikke sant? Men du kan si, altså jeg kan jo ikke sitte her og si at kommisjonen ikke har gjort noe. Det har de. Ja.
Det som har vært mitt ankerpunkt mot kommisjonen, og som jeg også har skrevet til kommisjonen og sagt, det jo at jeg ser at dere bare er interessert i bevis som kan knytte Kristiansen inn i saken, men dere ser ikke så mye på bevis som kan eventuelt ekskludere han. Mm. Fordi at det som var situasjonen... Gidder du å ta bort det regnværet litt, eller? Bare lukke en vindu. Har du noe regnere, ass? Ja, det er deilig. Det har vært litt varmt i dag. Ja, det har vært veldig... Men jeg hørte det kom, begynte å smelle rett før du kommer. Sånn. Ja. Så, nei, jo. Hvor var jeg? Jo, det som skjedde, og det er så mye detaljer, så folk ramler jo sikkert av, men altså, i 2000 da, så gikk jo politiet ut, nærmere bestemt 26. oktober 2000, så gikk politiet i Agder ut og sa de hadde 100% sikre DNA-bevis som knyttet Viggo Kristiansen inn i saken. Det var en bløff. Og det er, altså, det høres helt rart ut å si det, men det var det. De hadde ikke det. Men de gikk og sa det ut i media, eller sa det til... Pressekonferanse. Pressekonferanse, ja. Ja, så hvis noen da vil sjekke det, i VG, 26. oktober 2000, de hadde jo tydeligvis fått vite det dagen før, forsida på VG den dagen. Sikre DNA-bevis. Politiet er sikre på DNA-bevis mot Viggo Kristiansen. Det er overskriften, hele forsida på VG. Samme dag er det pressekonferanse med da kriminalsjefen i Agder, hvor han gjentar dette, at det er 100% sikre DNA-bevis mot Viggo Kristiansen. Dessuten så har vi oppdaget at han har begått seksuelle overgrep, og vi etterforsker han for et annet seksuelt overgrep som han ikke har innrømmet. Det er... Alt kom liksom bang, bang, bang. Mm. Mm. Etter den datoen så er det ingen som noen gang var interessert å høre mer på Viggo Kristiansens forklaringer. Og det ender jo da med at Viggo nekter da derfra ut og la seg avhøre, fordi han sier jo det at jeg vet jo at dette ikke stemmer. Jeg var jo ikke der. Nå vet jeg at dere bløffer. Så viser det seg jo at dette stemmer jo ikke. De har jo ikke noe 100% sikre DNA-bevis. Det er jo ikke i nærheten av det. Men det ble brukt til å dømme han, fordi man mente at det var et bevis som med sikkerhet sa at det var to gjerningsmenn. Så han ble dømt med det. Så de fant et annet mannlig DNA? Helt riktig. Men ikke sæd eller sånne ting? Nei, det er litt komplisert, fordi de sa det, at det var fra sæd. Mm-hmm. Men det som er problemet er at hvis du analyserer sæd, og så får du utslag, så vet du ikke hva slags celler du har fått utslag for. Du kan faktisk ikke se det i en sånn type DNA-analyse, om du har fått noe fra sæd eller noe annet. Sånn at hvis du sier at du har sædceller her, og så har du fått inn en eller annen form for kontaminering, som det så fint heter, smitt av DNA fra noe annet i tillegg, så ser det likt ut. Liksom. Altså så du kan ikke si med sikkerhet om du har fått DNA fra sæd eller ikke. Men det ble sagt. Selvfølgelig for å ramme Viggo Kristiansen mest mulig. Det var ingen som var interessert i å være nøkterne i forhold til hva disse bevisene sa eller ikke. Hvor mye tror du media har å si for en dommer i en sånn sak, og en jury var vel i dette tilfellet også? Har alt å si, vet du? Jeg er sikker på at i den saken her, så var Viggo Kristiansen dømt før han gikk inn i rettssaken. Og det mener jeg at jeg kan begrunne utifra også hvordan dommerne opptrer, hvordan de skriver dommen etterpå, hvordan media er sånn, hvordan fagpersonen også... De kunne også, ikke frikjenne han etter det media kjører der? Han fikk aldri en fairtrial. Det mener jeg helt på det rene. Men, og stemningen i Kristiansand? Ja, altså det, da mobilbeviset kom, så var det et bevis som alle sammen prøvde å bli kvitt. Jeg tror faktisk også Telenor tenkte at dette var problematisk, tipper jeg. Altså det ser sånn ut. Og jeg vet jo da at ansatte i Telenor synes at dette var ugreit. Liksom. Så du kunne nesten ikke dikte opp en verre situasjon, en verre stemning, en verre... Jeg mener han var forhåndsdømt. Og det har... Men på en måte, jeg kan ikke klandre media så mye for det på en måte,
fordi at de jo avhengig av den informasjonen de får fra politiet. Ja. Mm. Og når politiet går ut og sier at vi har 100% bevis mot en fyr, her har vi 100% DNA-bevis, ja, hva skal du skrive da? Hva skal du si? Ikke sant? Altså det blir du, jo litt sånn. Da vi jo inne på Agder-politiet, ikke sant? Og de har jo drivet og herjet med... Vi surrer litt med den gjenopptagelseskommisjonen her også, og har lyst til å si noe om det, eller de to folka der som har vært samboere, eller? Ja, jeg tror jeg kan liksom, ja, jeg kan, vi kan se hva... Det har jo stått i media. Ja, jeg tenker mitt om det, for å si det sånn, men altså, Hva slags rolle hadde han, politietterforskeren, er han som holder denne mediekonferansen? Ja. Det er han. Arne Pedersen heter han. Arne Pedersen. Som det er alltid sånn, jeg liker ikke så godt å snakke om navn. Men dette er jo nå allmenn kjent og ganske godt diskutert. Kriminalsjefen i Agder, Arne Pedersen, holdt den pressekonferansen hvor han sa at det var 100% DNA-bevis. Mm. Han har senere i 2020, da Kristiansen hadde sin sak til vurdering i kommisjonen, gått ut i NRK og skrevet ting om DNA-beviset som ikke stemmer. Han sier fortsatt at det er to bevis for to gjerningsmenn, blant annet, og at det er DNA fra sæd, mener jeg også at han skrev i den kronikken. Han setter hele sin ære på det her, han setter hele. Ja, han satser helt 100%, ja. Og ryker han så ryker han, og det suser han. Jeg vet liksom ikke, men også i 2022 så gikk han jo også ut på nytt, ikke sant, og sa det samme på Dagsrevyen vel, hvor han også sier det, ikke sant, at ja, det er jo DNA fra to. Så jeg bare kan liksom, nå har du puttet på en peng her, ja. Så får du bare leve med det. Men, det er bra. Det som skjer i retten, ja, nå kommer det uvær, men det får bare være. Ja. Det som skjer i retten, det er jo at du har Jan Helge Andersens forklaring om hvilke barn han og Viggo Kristiansen har forgrepet seg på. Mm. Ikke sant? Mm. Og så har du forklaringen fra en sakkyndig i det som heter Rettsmedisinsk institutt, som la frem DNA-beviset. Mm. Og hun sier ikke at dette er sikre bevis for at Viggo Kristiansen har begått disse overgrepene, men det hun sier er at det er sikre bevis for at det er to gjerningsmenn som har begått det. Det ene stemmer overens med Jan Helge, og det andre kan være Viggo. Altså det er forenlig med Viggo, eller vi kan ikke utelukke Viggo da, det er vel det hun sier. Mm. Men det er sikkert at det er DNA fra to gjerningsmenn, og det er et absolutt bevis, står det i hvert fall i mediedekningen, at hun har brukt det uttrykket. Det er flere journalister som gjengir akkurat det uttrykket, et absolutt bevis for det. Mm. Og så blir det jo presentert da, fra påtalemyndigheten, at se her, det stemmer jo overens med altså, hvor det er funnet, og på hvilke jente, stemmer overens med Jan Helge Andersens forklaring, at han forgrep seg på den, eller begge forgrep seg på den ene jenta, og at bare Viggo forgrep seg på den andre. Så det stemmer jo overens, ikke sant? Alt er liksom line up. Det er jo klart han ble dømt, ikke sant? Mm. Det er ikke vanskelig å skjønne det, at de som sitter i... Og så samtidig så får man liksom fjernet mobilbeviset da, ikke sant? Med en sånn, ja, det kan ikke utelukke. Det er klart han blir dømt. Men så finner du vel Jan Helge Andersens DNA på den andre jenta også? Nei, det gjør vi ikke, skjønner du. Du gjør ikke det? Nei, men det som skjer, det er det at etter noen år så begynner jo Viggo å jobbe med gjenopptakelsesbegjæring, får etter hvert inn en advokat, Sigurd Klomseth, og han får med seg en som heter Eivind Pedersen, en journalist på Lasse, som bidrar. Mm. Og så er det litt sånn, det er litt krangling og diskusjon om hvem som gjorde hva der, det orker jeg ikke gå inn i, men greia er i hvert fall da, at hvis man sier at de som jobbet med saken den gangen, de kontakter da to fageksperter som Sigurd Klomseth hadde brukt i Birgitte Tengs-saken blant annet, en som heter Ragne Farmen, som i dag, hun jobbet da i noe som heter GENA. GENA, uavhengig institutt den gangen. Mm. Nå jobber hun på Stavanger Universitetssykehus,
CV lang som ja, kjempedyktig. Mm. Så har man en som heter, som heter Susan Pope fra Forensic Science FSI, Forensic Science Institute, tror jeg det heter. Mm. Altså det som da tidligere var det offentlige organet for DNA-analyser i og krimteknisk i Storbritannia. Ja. Scotland Yard jobbet de for, hadde tusenvis av saker, veldig, veldig mye dyktige folk der. Mm. Hun var jo en av de ledende. De to da, undersøker dette her, og så får de etter hvert ut litt bakgrunnsinformasjon fra disse analysene fra Spania, som, altså analysene i DNA-analysen som ble brukt, var analysert i Spania. Ja. Ja, det som politiet hadde? Ja, det som ble brukt i retten var fra Spania, så får de ut bakgrunnsinformasjon. Ja. Og det som skjer da, er at da oppdager de jo at det, her er det jo ting som ikke er lagt frem for retten. Fordi en av analysene viste ikke to, den viste fire. Mm-hmm. Ikke sant? Og da er det plutselig, og hvis man da tar statistisk på dette da, så altså det er fire sånne, eller en markør, fire alleller er noe som heter, trenger man ikke tenke så mye på, men poenget er at det er utslag for fire DNA-typer, om du vil forenkle det litt, ikke sant? Og det som er greia med det er at i sånne baser hvor du har samlet DNA, sånn rettslig DNA, så tilsvarer det altså 99% av alle oppføringene, hvis du slår det sammen. Ikke sant? Det ble jo ikke lagt frem. Den ble bare rapportert som negativ, den prøven. Og så viser det seg også, og det har Bjørn Olav har skrevet om i boka si, da, så viser det seg også at det var jo et avhør, den, husker jeg sa, 26. oktober. Den dagen, før pressekonferansen hvor han sier feil jente. Helt riktig. Hvor Jan Helge Andersen først sa feil jente, eller sier at nei, men jeg har forgrepet meg på den eldste jenta jeg, sier han. Mm. Og det var, først så sa han jo at han hadde ikke forgrepet seg på noen, det var Viggo som hadde gjort det. Mm. Så sier han, den dagen analysene fra Spania kommer, så sier han at ja, han ville ha et nytt avhør, og så sier han at ja, nei, ja, han måtte innrømme at han hadde forgrepet seg på den eldste. Mm. Og så, ja, det er jo sånn, det er lydeffekter. Ja, det er det. For nå blir det spennende her. Ja. Nei, men jeg vet ikke om det fanges på mikrofonen, men det tordner ute da, så faller dette virker veldig rart. Men i alle fall så er det jo sånn at han da sier den eldste, og han identifiserer henne på flere måter, at det er den eldste jenta. Så det er ikke noe tvil om? Nei, altså han bruker flere ting da, som han sier at er identifiserer henne. Mm. Og de har ganske stor høydeforskjell på dem også, på disse to barna. Mm. Så, og så får jo da politiet, bare noen timer etter, så får politiet analysene, som sier at nei, de har fått noe DNA som kanskje kan være fra Jan Helge på den yngste. Ikke sant? Mm. Mm. Og nå skjer det altså noe som er, jeg mener, er helt, helt hinsides. Hva gjør du for noe som politimann når du har en mistenkt, eller sikta da, som han var, som har forklart seg på en måte, og så får du DNA-analyser som sier noe annet. Det er det de tror da, i hvert fall, ikke sant, den gangen. Mm. Hva gjør du som politimann da? Mm. Ikke sant? Altså, de fleste vil jo, jeg vil jo da tenkt, det er et retorisk spørsmål, jeg vil jo da tenkt, alright, da tar du vel for pokker han fyren inn i et nytt avhør. Og få bytta på dette her? Nei, altså, legger du frem, og så sier du, hva tenker du om det? Ikke sant? Det er jo, vil jo jeg tro. Mm. Altså man sier, ok, analysene viser sånn, hva tenker du om det oppimot det du har forklart? Mm. Vil jeg tro. Det er ikke det han gjør. Nei. Det han gjør, er at han kontakter forsvareren til Jan Helge Andersen, og så forteller dette til forsvareren, og så ber han forsvareren om å tale opp med Jan Helge. Mm. Så han overlater altså avhøret til forsvareren. Mm. Og selv skulle hun ikke vært i stede engang når dette ble presentert for Andersen. Mm. Altså, jeg har aldri hørt om noe lignende. Mm. Dagen etter så ringer forsvareren tilbake. Han er villig til å komme i nytt avhør. Nei, han opprettholder forklaringen sin. Det er den eldste jenta, sier han. Så da sitter de med sprik, ikke sant, i forklaringen og DNA-analysene. Og så holder de på i seks uker, hvor de holder på og presenterer han for at dette stemmer jo ikke. Ja. Og så siste avhøret, tror jeg, da er vi i desember 2000, så
snur avhøreren. Jeg vet ikke om det en teknikk eller en feil. Jeg skal la tiltalte komme, tvilen komme tiltalte til gode, men i alle fall så sier... Tiltalte er det dette til politiet? Nå er politimannen, ja. Og så sier han da at... Ja, du har jo tidligere sagt at det var liksom den som ble utsatt for overgrep først som du forgrep deg på. Det ikke det han har sagt, han har sagt den som sist, ikke sant? Men og da sier bare han Helge at ja, det skal jeg ikke ta feil av. Og så sier han, ja, men det, du har også sagt at det var den yngste. Og da svarer han Helge at ja, der er der feilen ligger. Er det der jeg har tatt feil? Nå har jeg fått svar på hvem jeg har fått grepet meg på, sier han Helge. Så altså, han sitter rett og slett og sier i avhør, ifølge avhørsprotokollen, dette har vi jo ikke tatt opp på lyd eller noe sånt, men ifølge avhørsprotokollen så sier altså Jan Helge, jeg har fått svar på hva jeg har gjort av deg som er politimann. Du har fortalt meg hva jeg har gjort. Mm. Og så går han i retten, og så sier han det. Det er det han sier? I retten, ja. At det er den yngste da, plutselig. Oh, ja. Ikke sant? Og da stemmer jo plutselig forklaringen hans med DNA-beviset, og så sier politimannen at aldri tatt Jan Helge i løgn. Men disse politiforklaringene hadde vel forsvarsadvokaten tilgang på? Jeg aner ikke hvorfor ikke det ble gjort noe med det. Men i alle fall så er det altså det retten for å høre er jo en tilpasset og endret forklaring. Mm. Uten å få vite at ja, det var jo ikke sånn han forklarte seg opprinnelig. Mm. Ikke sant? Altså, det de fikk vite var at han først ikke ville innrømme noe overgrep, og så innrømte han overgrep på den yngste. Men det var liksom litt flaut for han, og det var derfor det tok tid, liksom. Det var liksom det de sier. Mm. Står i avhørsprotokollen at nei, det var ikke fordi at det var flaut, det var fordi at han visste ikke helt hvordan det passet inn i resten av historien med overgrep. Det var, står i avhørsprotokollen. Ble ikke lagt frem. Så det ble liksom sagt da, at det var den yngste, ikke sant? Så alt ble bare tilpasset de DNA-analysene man trodde man hadde, eller man mente hadde. Og da, ja, så da ble det sånn da. Så nå regner det så mye at nå hører jeg nesten ikke meg før tenke, men det er jo sikkert hagg, må være hagger da. Ja, det er mulig. Oh. Ja, så det er klart at da har du, ikke sant, altså når du da får avdekket disse tingene her da, så har du da på et senere tidspunkt etter at man begynner å jobbe med gjenoppdagelsesaken, så har du jo da et DNA-bevis, som kunne vært 4, i stedet for 2 som ble sagt i retten, da skjønner jo de fleste at her er jo et eller annet som kanskje ikke er så sikkert likevel. Mm. Og så har du en politiforklaring som er tilpasset de analysene. Så har du mobilgreiene. Så kommer de to sakkyndige som vurderer dette her på nytt for Sigurd Klomsæt. Mm. Så sier de to at det er andre svakheter ved dette DNA-beviset. Det er... Skal jeg gå og lukke en døra der også? Ja, nå må du, men nå må du kanskje redigere litt da, jeg vet ikke. de sier at det er flere svakheter. Med disse DNA-bevisene. Ja. Det er, disse to damene. Ja. De sier det, og de sier at her er det... Det er første gjenoppdagelses... Ja. Og de sier at her er det så mye som... Det er så mye usikkerhet knyttet til selve utslagene, om det er reelt utslag i det hele tatt. Mm. De, så de går jo langt til å si at dette er jo ikke noe bevis for noen ting. Det er i hvert fall ikke bevis for... Det er to gjerningsmenn, ikke sant? Og Ragne Farmen, da, kaller dette i sin rapport, så kaller hun dette statistics next to nothing. Altså, hun bruker det engelske uttrykket, da. Mm. Altså, dette er statistisk sett ingenting, sier hun. Ikke sant? Og påpeker en del ting, som for eksempel at i retten, da, så ble det sagt fra hun som vitnet, hvilket årstall prater vi om nå, egentlig? Ja, nå er vi 2010 rundt der. 2000 og saken skjedde i 2000 og... 2000 skjedde saken, 2002 ble han dømt, 2008
2008 begynte liksom Klomsæt å varsle gjenoppdagelseskommisjonen om at han jobbet med saken. Mm. 2010 ble den første begjæringen avslått, og så i 2009 så begynte liksom disse DNA-sakene å komme. Mm. Og så saksøkte han kommisjonen da, etterpå, etter å ha fått dette avslaget. Så i 2011 så ble det rettssak i Oslo tingrett, hvor liksom disse vittnene og sånn også. Han saksøkte gjenoppdagelseskommisjonen? Ja, og det endte bare med at nei, det kan du ikke gjøre. Så, det kan du ikke? Nei, så det går ikke. Så det nei, altså poenget var jo det at man hadde tenkt at kommisjonen, hvis kommisjonen gjenopptar en sak, så skal ikke noen rokke ved den avgjørelsen. Det var liksom grunnen da. Ja, ja, ja. Men her ble det jo brukt motsatt da. Mm. Altså, men han var så, han så at dette var så feil at han saksøkte den da. Ja, han saksøkte kommisjonen. Så da har aldri det vært i altså 2010, det er 12 år siden. Det var da han som jobbet i sekretariatet vittnet, ikke sant? Sa at han ikke hadde sett noen ting som sa at det skulle være, komme på et annet resultat. Er han en tidligere politimann med kanskje tilknytning til han i kommisjonen, tenker du på? Ja, ja, ja. Nei, han er jurist. Han er jurist. Han, jeg tror han kom fra et departement eller noe sånt. Jeg husker ikke helt hvilket, men jeg lurer på om han kanskje hadde jobbet i justisdepartementet eller et eller annet sånt. Okay. Mm. Så, men uansett, men han var der jo som ansatt i kommisjonen, du må ikke glemme det. Altså, det var jo ikke liksom han som privatperson som var der. Så, nei, jo, så disse rapportene kom jo da, og hvor fra disse to sakkyndige, som sa det at dette er ikke holdbart som bevis, altså det kan være hva som helst, det behøver ikke engang være reelt DNA, er det de sier, altså disse utslagene. Mm. Det kan være det, men det kan like gjerne være forurensning, og så pekte de på en del undersøkelser og forskning rundt den type DNA-analyser som viste at det hadde dukker det opp ting i disse analysene som de vet at ikke har noe med det DNA de har puttet inn i maskinen å gjøre, ikke sant? Så, så det skjer. Samtidig da, så ble det gjort nye undersøkelser i Spania, altså i 2010, etter rettssaken, ikke sant? Hvorfor gjorde de nye? Det var på begjæring fra politien, eller? Ja, fra kommisjonen. Fra kommisjonen, ja. Ja, fordi at det som skjedde i 2000 var at de sendte vattpinner, altså du tar sånn avstryk, ikke sant, fra offrene, ulike steder, og så fant de liksom fire, det ble tatt over 100 sånne avstryk, men de kanskje, jeg husker ikke tallet, men oppimot nesten 200, tror jeg, sånne avstryk med vattpinner. Og så av de vattpinnene da, så man liksom fire stykker som det var sædceller på. De hadde man laget ekstrakter på hos Rettsmedisinsk institutt i Oslo. Mm. Nå heter det Oslo Universitetssykehus, men de hadde laget noen sånne ekstrakter, altså du klipper av en liten bit egentlig, og så utsetter du det for en kjemisk prosess, og så undersøker du om hva slags DNA som er der. Det er, det er sånn veldig forenklet sånn det skjer. Mm. De fant ingenting i Oslo, så da sendte de sine ekstrakter til Spania sammen med vattpinnene. Spania undersøkte de ekstraktene fra Oslo, fant ingenting, lagde nye ekstrakter fra vattpinnene, og da fikk de noen utslag da, ikke sant, som ble brukt da mot Viggo og Jan Helge. Mm. De ekstraktene var i behold i 2010, med unntak av ett ekstrakt. Da. Så de hadde 3 av 4 ekstrakter hadde de igjen i Spania. Så de kunne teste mer på det, men med bedre metoder. Så det har forandret seg i løpet av de... Masse har det forandret seg. Mm. For å ta... Jeg skal ikke drille for mye i DNA, jeg vet mange synes det er komplisert, men i dag så gjør de sånn typisk, på den type DNA det er snakk om her, da, det er det mannlige kjønnskromosomet Y, som bare vi menn har, og det betyr at da slipper du liksom å få forstyrrelse fra offrets DNA, så kan man nå gjøre 27 pluss 2 markører, kan man få ut, altså sånn posisjoner i det DNA, hvor man plukker ut til, altså til sånn rettslig bruk, da. Altså, det finnes massevis av andre markører, men det er ting man ikke bruker til rettslig bruk, som er godt egnet til identifisering, som det heter. Mm. 27 pluss 2 er det vanligste som man undersøker nå i dag. Mm. I Spania så undersøkte de 5, fikk kun utslag i 1 markør. Det er liksom statistikken da. Så det er klart det har skjedd en del. Den gangen i 2010 så kunne man ta ut 16 sånne markører da. Mm. Så
Det de, men de reanalyserte de tre da, ekstraktene som de hadde igjen. I den ene, som de tidligere hadde, i retten hadde rapportert som liksom, mulig av to, fant de ingenting. I den andre, som de også vel tror jeg hadde rapportert som mulig av to, fant de ingenting. I den tredje, som de i sin tid rapporterte som negativ, men hvor det reelt viste fire, eller i hvert fall kom ut utslag for fire, så fant de nå det de selv omtaler som en tilnærmet full profil på Jan Helge Andersen. I tillegg til det, så fant de utslag fra minst fire menn i andre markører enn det de hadde fra før. Sånn at dette ble jo da, da kom en ny analyse ikke sant, på bordet som er, ble lagt fram. Da sa kommisjonen at DNA-bevis mot Jan Helge Andersen, ja, det viste da at han hadde begått overgrep av mer alvorlig grad enn han hadde innrømmet tidligere. Men, og det har noe med hvor det ble funnet og sånn. Men det sier ingenting om Viggo Kristiansen. Nei. Ikke sant? DNA-bevis mot Jan Helge Andersen sier ingenting om Viggo Kristiansen var der eller ikke, ifølge kommisjonen. Ikke sant? Og da har du den situasjonen da, at uansett hvor mye DNA-bevis du finner mot Jan Helge Andersen, så sier, vil de bare si at ja, det bare bekrefter at han var der og gjorde mer enn han har sagt. Sier ingenting om Viggo. Ja. Så når de da i 2018 tok nye DNA-analyser, så mener jo jeg å se tendenser til at det ikke var, det handlet ikke om å finne ut om Jan Helge Andersen hadde gjort mer. Det det handlet om var å finne DNA, sikre DNA-bevis mot Viggo. Fordi at en ny analyse som ikke viste DNA fra Viggo, kunne jo ikke frifunnet han, ikke sant? Etter den logikken der. Så det ville jo bare være eventuelt bevis mot han, ikke, ikke noe som kunne brukes for han. Så kommisjonen som har ansvar for å undersøke om det er begått urett mot Viggo Kristiansen, de er etter mitt syn mer opptatt av å finne bevis mot han. Det skal de gjøre. Det er, mener jeg, det er riktig. Men de kan ikke bare gjøre det. Ikke sant? De må også se på hva, det, hva er som faktisk taler for at han ikke var der. De må jo begynne å se på hva som var grunnen til at gjenoppdagelseskommisjonen egentlig ble opprettet. Ja, de må i hvert fall være objektive i sitt valg av etterforskningsspor. Og de hadde jo tidligere, altså Klomsæt, noe av det første Klomsæt gjorde, var jo å be om å få en second opinion i regi av gjenoppdagelseskommisjonen på DNA-bevisene fra 2000. Det avslo kommisjonen, det ville de ikke ha. Det var derfor han gikk ut til disse to personene, da, som han, eller fagpersonene som han kjente fra før. Men den gangen hadde Klomsæt fikk penger av staten til alt dette, eller? Nei, han fikk lite av det. Så det var derfor han ønsket at kommisjonen skulle gjøre det, da, for det er jo de som betaler. Men det gjorde de ikke. Så, men han fikk halvveis oppnevning på den første begjæringen, altså at han kunne føre noen timer, men ikke veldig mye. Men ikke sånne undersøkelser, nei. Det, hvem er det egentlig som har stått bak og hjelpet til? Og jeg skal være veldig forsiktig med å si for mye om det, men, men jeg har fått forståelsen av at det er familien til Viggo. Det er sånn jeg har forstått det. De har ikke sagt det til meg, så jeg, nei, men, andre har liksom sagt at det er sånn det er. Da, som betalte da for disse DNA-analysene. Så du har det, det er den situasjonen. Da. Så i 2018 ble det da gjort nye undersøkelser i Sverige. Og de sendte da dette til Sverige. Og de kom tilbake med en konklusjon om at nei, vi finner ingenting som vi vil rapportere, sier de. Og det er jo fordi at de følger nå en helt annen standard enn det som ble brukt den gangen, ikke sant? De rapporterer ikke enkeltutslag hit eller dit. Det er ingenting her å rapportere? Nei, så de sier at, og de forklarer at for å rapportere noe som kan sammenligne, så må vi ha DNA som kan sammenlignes med en person. Det nytter ikke å komme med noe som er sånn type ja, 50% av befolkningen har dette eller noe sånt. Det er ikke vits i. Nei, det gjør det ikke, fordi at risikoen for at det brukes feil er så stor. Ikke sant? Så de sier, de finner ingenting å rapportere og begrunner det, og så sier de at de må ha mer enn 10 markører treff, som er sikre treff, altså at det er gjentatt.
Ikke sant? Og så to like da, så egentlig på mer enn 10 markører. Da først kan de være villige til å sammenligne det mot DNA fra en person. Så de rapporterer ikke, men de sender inn bakgrunnsdata da, så vi ser jo hva de har fått ta enkeltutslag og sånn. Men... Jeg lukker opp igjen, Mikkel. Det blir veldig varmt her. Ja, ja, ja. Gjør det du vil. Nei, så og da går jo da Halvard Sivertsen løs på dette, og dette da, som sagt, høsten 2018. Dette ble en fryktelig lang digresjon, men i alle fall da, så går han løs på det. Jeg synes det kjempespennende. Ok, ja, det er bra. Da vi to. Så får jeg håpe at det henger med en ting der ute, så er det bra. Ja. Men Halvard Sivertsen sitter da og analyserer disse ulike, altså hele den historikken som jeg prøvde å danne et bilde av, og det er jo mer detaljer selvfølgelig rundt dette, men han sitter og gjør det, og vil skrive da en rapport til kommisjonen om hva dette betyr, satt i sammenheng med alt det andre. Disse DNA-rapporten fra Sverige. Da. Så sender han det ut til meg og flere andre i den gruppa som av frivillige og Arvid Sjødin og så videre. Og så ser jeg på det, og så tenker jeg litt sånn ublygt at her tror jeg kan bidra med noe. Og så spør jeg Halvard om han synes at det er ok at jeg bidrar litt og prøver å flikke litt på den rapporten han har skrevet, og det synes han var helt fint. Så da gjør jeg det, så sender jeg det tilbake til Halvard, og så synes han at ja, dette her var veldig bra, og så fortsetter vi en dialog rundt dette, og så lager vi da i fellesskap en rapport som vi sender til Arvid Sjødin, og som han ser på og sender videre til kommisjonen. Og da er vi sånn type, tror jeg, hvis jeg husker feil, så tror jeg det er noen sånn november 2018 eller noe sånt nå, tror jeg, når dette da liksom leveres over til Arvid Sjødin. Er dette den siste? Nei, dette var det første dokumentet jeg var med på. Og så er jeg på en måte med da, i denne gruppa. Hvis du snakker om min rolle da, ikke sant? Og da derfra ut så er vi jo da, jobber vi jo da med sammen om disse prosessskrivene da til kommisjonen, og det, jeg trodde jo når jeg kom inn at saken var nær ferdig. Ja. Ikke sant? Ja. Så jeg tenkte bare som når jeg sa at ja men nå jeg kan bidra litt. Jeg trodde ikke det skulle bli så mye, men det viste seg at dette var jo langt fra ferdig. Ja. Fordi, du husker det var 2018, ikke sant? Ja, ja, sånn slutten av 2018, ja. Og så ble jo saken gjenåpnet i februar 2021. Derimellom skjedde jo en del, da. Og det som da skjer er at det kommer inn en del innspill til kommisjonen fra bistandsadvokater som motsetter seg dette her, og det kommer inn innspill via en tidligere Kripos etterforsker på saken, som også har jobbet i gjenopptakelseskommisjonen, som han sender inn til sine kollegaer og sier hvis dette kan hjelpe, og så videre. Så det begynner å komme inn dokumenter da, som vi føler at ja, dette må vi svare på. Det er noe dere får se også dette. For det er liksom litt av greia med Arvid Sjødin da, er jo at han benytter seg jo av de frivillige, sånn, så han slipper på en måte frivillige til, og så hvis du på en måte kan bevise at du kan noe da, eller vil noe, eller vi kan bidra, så åpner han gjerne opp i den situasjonen der, og han sa at dette er en nødsituasjon. Men nå må vi jobbe sammen da. Så det er sånn det foregår. Og hvor han da sier hva han tenker selv, og ber om råd, og stoler jo da på de folka som har bidratt en stund da i saken, ikke sant? Ja, men det du sa til Kripos og den bistandsadvokatene, dem er jo imot, jobber imot det her, ikke sant? Ja, de sendte, altså han ene, dette var jo en etterforskningsleder fra Kripos, som har ansvaret for en del ting i Baneheia-sakens opprinnelige etterforskning. Ja. Han kontakter, altså han har jo da etter å ha jobbet i Kripos, så har han jobbet blant annet på noen oppdrag fra Krim, fra gjenopptakelseskommisjonen, hvor han har vært ansatt som utreder en periode.
Og så han har jo noen tidligere kollegaer der, ikke sant, i kommisjonen. Så han sender jo en e-post da til sine tidligere kollegaer i kommisjonen og sier litt sånn hei på deg stil, og så sier at jeg håper dette kan hjelpe, og så kommer det liksom et langt dokument med flere og 20 punkter som skulle liksom bevise at dommen var riktig, at det ikke noe grunn til å gjenoppta dette. Dette måtte vi jo svare på, ikke sant? Ja, for dere får også disse dokumentene. Ja, kommisjonen sender det, kommisjonen sender det tilbake, altså sender det ut til partene. Ja. Arvid Sundin er part, Viggo Kristiansen har lov til å ha en forsvarer, men han betaler selv, ikke sant? Ja, altså, det er en sånn greie, eller noen må betale for han, ikke kommisjonen da, siden de ikke vil det. Så Sundin får jo da disse dokumentene. Hvis Viggo hadde sittet i fengsel og prøvd dette alene, så da hadde han kanskje aldri fått det, jeg vet ikke. Postgangen, du vet jo hvordan det er, i fengselet. Så, og muligheten til å undersøke alle påstandene er jo ganske begrenset, ikke sant? Så vi fikk det. Og da begynte jo vi å grave i dokumenter og prøve å tilbakevise alle disse påstandene. Altså, eller prøve å tilbakevise. Jeg mener jo at vi tilbakeviste påstandene. Så skjer det jo noe som jeg mener er hårreisende og merkverdig på samme tid. I mai 2019 så kommer påtalemyndighetens tilsvar til gjenoppdagelsesbegjæringen. Da husker du kanskje at jeg sa i stad at i juni, tror jeg det var, 2017, så ble den siste gjenoppdagelsesbegjæringen levert inn. Så er vi altså mai 2019, nesten 2 år ikke sant, senere. Da kommer påtalemyndighetens begjæring, nei, tilsvar til den begjæringen. Vi har så hatt kommisjonen har hatt den i 2 år, påtalemyndigheten fikk den litt noen måneder senere, men de har hatt den i halvannet år på påtalemyndighetens kontor, og kommer da med tilsvar da. Da har de fått flere utsettelser og sånn underveis. Så de begynner å skjønne hvor det bærer en og bare drøyer? Det vet jeg ikke. Det kan være grunner til at de har brukt så lang tid. En av grunnene var jo at de satt seg ned med dokumentbunken som da var på papir, skannet det inn og fikk det elektronisk, blant annet, som vi hadde glede av etterpå, for at vi fikk det også. Og det letta faktisk arbeidet vårt mye, for at kunne vi søke og sånn. Og det letta kommunikasjonen også bra, for da kunne vi skrive til påtalemyndigheten at se dokument sånn og sånn, bare vis de dokumentnummeret, og så slår, ikke sant? Så det er litt lettere. Men for alle. Men så det var jo fint at de gjorde det, men det som skjer da, det er at, som jeg sa innledningsvis, du har en påtaleansvarlig i politiet i Agder, som da har fått denne hete poteten på sitt bord. Han skal jo ikke ha noen rolle i en gjenoppdagelsesak, men ok, påtalemyndigheten står fritt til å høre på hvem de vil, så de snakker jo med han da. Og så skriver han et skriv på cirka 50 sider eller noe sånt nå, hvor han etter min mening, det er et makkverk. Han går så langt i personangrep og sånn på fagpersoner, på alle som egentlig har snakket som har støttet Viggo Kristiansens sak. Riktig. Jeg vet ikke om jeg på det tidspunktet hadde lest noe verre. Jeg har det kanskje nå, men uansett, det var ikke bra. Påtalemyndigheten og disse to statsadvokatene, de gjør det sånn at de plukker fra utsagn fra den innstillingen til politiet, og putter det inn i sin egen, og gjør det i de ordene nærmest til sine egne. Da. Og jeg mener jo at de går for langt. Jeg mener at de bryter noe som heter objektivitetsprinsippet, og at du skal se både det som taler for og det som taler mot. Det er de lovpålagt å gjøre. Politiet også. Jeg mener at de bryter det så det gnistrer etter. Og de kommer med så mye absurde påstander, at det er helt merkelig. Kan ta én, bare for å liksom vise hvor, for noe av det er liksom teknisk, og da må du vite, kjenne litt geografien i Baneheia og sånn. Men kan ta én påstand. Den kvelden hvor disse to jentene ble drept, så ringer Viggo Kristiansen til en kompis. Det skjer klokka 20:19.
Og det vet man fordi at man har telefonutskriften, og man har vittnemål fra både Viggo og denne kameraten, som man vet det, at de snakker med hverandre. Mm. 2019, det jo da, altså hvis man legger til grunn da, at jentene forsvant klokka 7, og så var drapene over klokka 8, sånn som Jan Helge forklarer, så 2019 sånn, det rekker jo akkurat da. Akkurat, ja. Ja, hvis du løper fra Banaya opp til, eller fortere da, fra Banaya opp til, eller fra Åstedet i Banaya opp til der hvor Viggo Kristiansen bor, så rekker du akkurat det. Mm. Og da har altså, da mener altså påtalemyndigheten i fullt alvor at det finnes ingen annen grunn til at Viggo Kristiansen ringer til sin kamerat enn at han prøvde å skaffe seg alibi. Så det et bevis for at han har begått drap, at han ringte til denne kompisen. Så de mener at en så ung gutt etter en så grufull hendelse er så kald i huet at han løper hjem for å skaffe seg alibi? Ja, og så er poenget med det, altså, hvis du ser objektivt på det, ja, ok, det én mulighet. Mm. Men det finnes vel et par andre her. Altså, Viggo Kristiansen var da 21 år gammel, dette var en fredagskveld, og han ringer til en kompis. Mhm. Er det bevis for at du har begått drap? Finnes det ingen andre muligheter, liksom? Og det det de sier, det finnes ingen andre muligheter enn det. Oh my. Ja, ikke sant? Og da mener jeg, det er nivået til påtalemyndigheten i Agder. Altså, det er altså så hinsides, og sånn holder de på. Så de mener at den telefonsamtalen viser noe imot at han Ja, så det et bevis, bevis for at han skyldig, fordi at han da prøvde å skaffe seg alibi. Ok, så de har såpass med beviser. Ja, det liksom, ja, nei, altså da er det jaggu ikke lett å forsvare seg når det er nivået. Mm. Og påtalemyndigheten og politiet er pålagt objektivitet, det vil si at de skal se på flere muligheter. Mm. Hva taler for, hva taler imot? Det en del som taler imot. Også, eller tale for at det kan være en annen mulighet for at en 21-åring ringer til en kompis på fredagskvelden. Men når det er liksom nivået til statsadvokaten, og sånn holder de på med masse greier, og jeg mener det er en skandale, og jeg ble helt, altså jeg ramlet jo nesten av stolen. Jeg synes det var helt forferdelig å lese. Forferdelig fordi, ikke fordi at de liksom angrep begjæringen til Viggo Kristiansen, men forferdelig fordi at jeg tenkte at Gud hjelp. Er dette nivået? Ja, det var helt, for meg, helt utrolig. Mm. Og som sagt, det var bare ett av mange andre eksempler som de kom med. Mm. Er det sånn at dette skjedde jo da, som sagt, i mai 2019. Det var svaret fra statsadvokaten, det var på noen og 50 sider. Mm. Og så får Arvid Sjødin, som ikke er oppnevnt, jobber med masse andre saker samtidig, og får 3 uker på å svare. Og det spekka med påstander fra politiet og påtalemyndigheten. Mm. Og så høres det, ja, 3 uker, det høres jo greit ut, ikke sant? Men det gjør ikke det hvis du jobber dag og natt med andre saker. Jeg har jo vært sammen med en jurist, jeg vet litt grann hvordan dette som fungerer. De bare kaster en haug med papirer den veien, og så er det masse advokater som sitter på ene siden, så er alene, så klarer du ikke det. Nei. Og det klart at da vi tilbake til altså, behovet for frivillig, ikke sant? Mm. Men altså, ok, Halvard Sivertsen var pensjonist da, så han hadde jo kanskje litt tid, men jeg hadde jo full jobb, så jeg syklet jo i en periode da, så syklet jeg fra morgenen til jobben, jobbet, fortet meg hjem, og satt meg ned på kontoret og jobbet med denne saken, til langt på natt, og sånn holdt jeg på, og jobbet hele helgen, og holdt på og sånn, ikke sant? Det var nesten ikke hvilepuls i det hele tatt. I de 3 ukene? I de 3 ukene, og så kom vi jo bare til at dette går jo, fader ikke. Går ikke for det? Nei, det var ikke sjans. Og det som er greia er jo at, bare for å forklare litt, altså sånn, du kan ikke bare se en påstand og så svare på det. Mm. Du må jo undersøke påstanden. Ja da. Du må finne de dokumentene det er snakk om, og du må finne motdokumenter. Ikke sant? I en del tilfeller så må du også finne det. Mm. Akkurat der, da, så, det var liksom et spørsmål om en del forhold i saken. Altså, blant annet, så, som sikkert mange vet om nå, så er det sånn et spørsmål om den sykkelen til Viggo Kristiansen. Altså, han syklet jo litt tidligere på dagen enn dagen. Så møtte han Jan Helge, og det har begge snakket om, så det er vittner og en del ting, så vi vet at det skjedde. Mm. Han syklet hjemmefra, møtte Jan Helge. Så er spørsmålet,
syklet han hjem igjen, sånn som begge forklarte til å begynne med. Mm. Før de ble arrestert, så fortalte begge det, at nei, Jan Helge ble en alene, han Viggo syklet hjem. Mm. Etter at Jan Helge ble, eller begge ble arrestert, så... Hva er klokka da? Ja, da klokka er 6. Ja. Mm. Og jentene forsvinner. Da har ikke jentene gått til badebrygget enda. Nei. Sånn at det er klart, ikke sant? Ja. Altså, mm. Også klokka 7 da, så sånn rett før 7, så blir jentene observert på badebrygget. Mm-hmm. Og det liksom, der de enda observert altså ja, rett for 7 så er det cirka en time etter dette møtet så forsvinner de to fra badebrygget så er det ingen som har sett dem etterpå eller en har i hvert fall sett dem hvis man tenker at Jan Helge var alene så to hvis de var to da men utover det så er det ingen vittne som har sett dem da så det går jo en time ikke sant? Og begge to var tydelige på at ja, nei, men Viggo syklet hjem igjen og så kommer jo da den endret forklaringen til Jan Helge, så sier han at ja, nei, men vi gikk sammen inn i banen, ja. Ikke sant? Skiller jo lag i forklaringene sine, ikke sant? Så det er jo spørsmålet, det er jo, ja, gikk de sammen, eller gikk de hver for seg? Det er egentlig svaret på hele spørsmålet, ikke sant? Mm, mm. For det er klart, hvis de ikke gikk sammen inn i banen, ja, så var de ikke sammen på åstedet heller. Nei. Det er jo ganske logisk. Mm. Men du, men sykkelen, dommerkortet? Ja, ta sykkelen ferdig. Ta sykkelen ferdig. Greia er at Jan Helge påstår jo nå plutselig at ja, den var låst ved bommen, den sykkelen. Ja. Og så er det jo da et spørsmål om, ja, var den det? Er det noen som har observert den der? Og det var en sykkel som utseendemessig var den gangen i hvert fall, ganske påfallende. I dag så finnes det jo mange litt spektakulære offroader, men det var liksom litt sterke farver og litt sånn. Mm. Så stod på denne bommen, og så tenker man seg selv at, ok, da er det sikkert mange som har sett eller kanskje lagt merke til den og sånn, men det er det ikke. Mm. Derimot så er det en fyr som har lagt merke til den sykkelen, og han, et av de vittnene som så Jan Helge og Viggo sammen, han la først og fremst merke til den sykkelen, som han syntes var litt kul. Mm. Eller han beskriver den i hvert fall, den sykkelen, med farver og det hele. Mm. Han dro da ut med en kompis på løpetur, kommer tilbake en time senere, og tøyer ut på den bommen. Er ikke det en sykkel? Han sier at jeg så ikke noe tid de to gutta, sier han liksom. Så etterpå, men han har jo ikke snakket noe om den sykkelen noe mer, som jo er logisk hvis den ikke var der. Mm. Men så ble han jo spurt etterpå, ja, så du den sykkelen da? Nei, det gjorde han ikke, ikke sant? Kan ikke huske det. Det ville jeg jo sett. Jeg tøyde ut der, ikke sant? Mm. Han husker mye annet. Han husker en Mercedes, og han husker liksom en bikkje som ble løftet. Og en sykkel som han allerede hadde beskrevet, som han husker, ikke sant? Og han tok jo selv kontakt med politiet nettopp fordi at han ville gjøre dem oppmerksom på disse to gutta som han syntes var litt rare, ikke sant? Altså, sånn. Så det var hans utgangspunkt, egentlig. Så, nei, den sykkelen, den hadde han ikke sett noe mer, da. Og så er det da litt diskusjon rundt det greiene her. Hvor sterkt eller svagt er det beviset, ikke sant? Da setter jo jeg meg ned da, og begynner å undersøke hvor mange vittner er det som passerte den bommen i løpet av de timene hvor... For det er et stor jobb, da. Ja, da måtte jeg gå gjennom ganske mange vittner. Og det er ett punkt, ikke sant, av de 50? Ett punkt. Så måtte jeg jo da finne ut hvor mange av dem er det som har passert den bommen og sagt noe om en sykkel eventuelt, ikke sant? Er det noen av disse vittner, er det noen vittner der som kan ha funnet sett en sykkel? Mm. Så da ble det jo å lese ganske mange forklaringer. Okay. Men så er det jo spørsmålet om, ja, ok, men dette er de vittnene som vi vet liksom har passert i det tidsrommet, men finnes det andre vittner som kan ha sett en sykkel på et annet sted, eller, ikke sant? Så da gikk jeg jo i prinsipp igjennom så mange vittner jeg klarte å finne. Mhm. For det er mange, det er store, ikke sant? Det er mye her. Massevis av vittner, for å se, er det her noen spor etter den sykkelen på et eller annet sted? Du bruker en uke bare på ett spørsmål, Mikke? Omtrent? Ja. Ikke sant? Og det er klart at da skjønner man kanskje at det tar litt tid å komme i mål med svar på alle de spørsmålene påtalemyndigheten og politiet bare kastet ut. Mm. Så fikk vi to ukers forlenget frist. Ja. I løpet av de 5 ukene da, så klarte vi å lage et svarskriv. Jeg tror det faktisk ble på sånn 96 sider eller noe i den stilen her. Mm. Og det er jo litt fordi at du kan jo si at jeg var ikke der, og så må vi bruke ganske mye flere ord for å beskrive at jo da, det og det vittnet sier at du var der, ikke sant? Så det er litt sånn lettere å komme en påstand enn å svare på det. Det var mye, og jeg følte ikke at det var forsvarlig
jeg følte ikke at det var en rettsstat verdig, mm. at her sitter vi en del frivillige mm. og jobber med dette her mm. Dag og natt for å prøve å liksom finne ut av eller belyse og få gjenoppdagelseskommisjonen en kjempealvorlig sak med så korte frister. Så har kommisjonen liksom latt påtalemyndigheten bruke halvannet år. Mm. Og så sender vi inn svaret, og så går det ytterligere 4 måneder. Så kommer et nytt tilsvar fra statsadvokaten. Det var helt greit. Og vi fikk, tror jeg, en uke eller noe sånt, noe i den stilen der, på å svare på det igjen. Og da hadde jo kommisjonen i mellomtida egentlig, eller sekretariatet hadde i mellomtida egentlig bestemt seg for å avslå, mener jeg, å kunne dokumentere. Men det ble ikke noe avslag. Det ble, plutselig så ble det en utsettelse, fordi ja. De ville ha noen DNA-ekspert fra Danmark, mm. som da var samme, eller egentlig det spørsmålet Sigurd Klomsæt reiste i type 2008, som de da plutselig i desember 2019 fant ut at nei, nå skal vi ha en ny DNA-ekspert. Mm. Og så for å gjøre en lang historie kort, så kom jo den DNA-eksperten med en ganske knusende dom over de DNA-bevisene, skrev rett ut at dette er ikke bevis som Rettsmedisinsk institutt i Danmark ville lagt fram for retten, og begrunna det. Mm. Da kom Rettsmedisinsk kommisjon på banen, og sa at ja, men han går ut over sitt mandat, det er ikke hans plass å si noe om det. Så det var mye rundt det, og kommisjonens leder da, presterer jo å si at det er hva en danske måtte mene om hva som skal presenteres i retten, det kan vi ikke ta hensyn til, og hun som hadde oppnevnt han da. Oi. Men her er det så mye, ja. Mikkel. Ja, det er så mye, og vi skraper overflata nå, altså, så... Det er så mye, og derfor så mener jeg at denne saken må jo granskes. Og det, ikke sant? Og det har jeg sagt hele tiden, uansett om Viggo Kristiansen er skyldig eller uskyldig, mm. er så mye her, så, og Rettsmedisinsk kommisjon, altså ikke gjenoppdagelseskommisjon, men Rettsmedisinsk kommisjon, det er jo et kapittel for seg. Mm. De har jo et ansvar for å sikre da, at sakkyndige uttaler seg riktig, ikke sant? Du kommer ikke til å bli ferdig med denne saken her noen gang, Mikkel. Dette skal jeg på en måte bli ferdig med. Altså, men selv om Viggo nå, altså, dette må jo forfølges videre. Du har vært igjennom all den motstand og all det urettferdige, det systemet her må jo, altså du kan ikke gi deg noe, Mikkel. nei, men altså jeg... Men du skjønner hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva du mener, men altså jeg mener jo, jeg sa det vel innledningsvis, For et par, 3 timer siden. Nei, så sa jeg at jeg mener at gjenopptakelseskommisjonen må endres. Mm. Men jeg mener det er mer som må endres rundt disse sakene. Da. Og det er et ansvar, for det gjelder ikke bare Viggo Kristiansen, det gjelder egentlig alle. Mm. Vi opphøyer rettsvesenet vårt til nærmest en sånn, altså jeg vet ikke hva jeg skal si, altså sånn uangripelig instans som ikke gjør feil, og som vi har et umåtelig tiltro til. Mm. Realiteten er jo at det fremstår, hvis du begynner liksom å pirke litt i det, det fremstår jo som ganske tilfeldig i en del saker, hva de ender opp i å gjøre. Mm. Og uansett hva du tenker, så er de som sitter der bare mennesker, akkurat som deg og meg. Mm. Det er det beste vi har da. Det er mennesker som gjør en vurdering av bevis. Mm. Vi kommer ikke noe særlig videre enn det. Men i og med at vi mennesker er så... Litt påvirkelig, eller? Ja, vi har så mange psykologiske mekanismer, og vi er så begrenset i vår evne til å ta til oss informasjon og sortere det riktige i forhold til hverandre og alle de tingene der. Dette vet vi jo. Mm. I og med at det er sånn, det er menneskelig svikt som ligger til grunn nesten i rettssystemet vårt, da må vi også ha skikkelig gode mekanismer som kan undersøke saker, særlig hvis det kommer nye bevis, eller hvis det er noe som tyder på at det kan ha vært noe feil her. Da må vi ikke møte det med kun motstand i alle ledd. Da må vi tørre, mener jeg, å
og se på det, se på det på for det ikke sånn som grunnlig. De det de tror at dette hvis en sånn sak viser seg å være feil at vi med å gå gjennom det svekker tilliten altså det som svekker tilliten til systemet jo at det sånn som det nå og at folk får merke det altså det ikke bare den, jeg som driver med den litt sånn skrå podcast som det her jeg blir jo kontaktet av veldig mange mennesker som føler seg urettferdig behandlet ja, det tror så ja nei men altså det du sier nå det skrev jeg ikke akkurat med de ordene men mer eller mindre det samme skrev jeg til kommisjonen i 2019 skrev jeg at jeg leverte noen videoer som jeg hadde laget om hvor jeg gikk gjennom litt i kart og sånn en del av, altså, som en del av det tilsvaret til Sjødin hvor jeg viste liksom hvorfor en del av påstandene til politiet helt urimelige fordi det ikke så lett å forklare med ord så da lagde jeg en liten video som viste litt sendte det over til kommisjonen gudene vet om de har sett det men da skrev jeg også et brev og jeg skrev litt om mine vurderinger og liksom mitt eget inntrykk av hele greia da, hele kommisjonen og hvordan de opptrer i den saken og da sa jeg egentlig akkurat det samme som du eller skrev, akkurat samme som du sier nå det er jo ikke det at det har blitt begått feil eller at man får belyst at man har begått feil som og må se på en sak på nytt eller det er usikkerhet om det er begått feil som man finner ut at dette må vi se på en gang til. Det er jo ikke det som skaper mistillit i rettssystemet. Det som skaper mistillit er jo at man dekker eller tviholder på feilene, dekker over det og opprettholder urett. Det er jo det som skaper mistillit. Men da er det jo egentlig bra at de har gjort som de har gjort og at det kommer frem nå så voldsomt som de gjør. For det kommer til å bli en greie ut av det her. Media har snudd. That's it. Den her gunners for dem. Altså, det nødt til å gå. Det veldig bra at de har vist sånn motstand så vi får tydeliggjort. Jeg tror det kommer opp ordentlig nå. Jeg håper du har rett i det, men jeg vet ikke helt. Altså, husk, jeg startet dette med å snakke om Ekrot og Lilian-saken. De opptakene de gjorde i retten med opptaksutstyr ble helt avgjørende etter hvert for at saken ble gjenåpnet. En av konklusjonene var at ja, da må vi sørge for å få opptaksutstyr. Det ikke på plass! Det fortsatt ikke på plass. Det ikke på plass! Det var konklusjonen i sånn 94, 95, 96 når den utredningen kom. Det ikke på plass. Nei, fortsatt ikke på plass. Så da Viggo Kristiansen stod tiltalt da, så vi hadde ikke lydopptak. Ikke fra avhørene, det på plass heldigvis. Men vi hadde ikke lydopptak fra... Hva er det som så vanskelig å få på plass det? Det noen som... Ja, det er mye smartere folk enn meg som har påpekt. Altså, for før hadde vi noe som heter stenograf, ikke? Ja, det vet jeg. Det tror jeg kanskje er en sånn greie fra amerikanske filmer. Ja. Jeg vet ikke om vi har hatt det. For det sitter en sånn dame og skriver sånne kort... Jeg tror de har det i Stortinget, men jeg vet ikke om de har det i rettssalen. Nei, altså, jeg vet ikke hva det er i gang. Er det en sånn forkortelse måte å skrive ned alt ja, veldig fort på? Det er helt riktig. Jeg kan det ikke, altså, men ja, det er det. Ja. Og poenget er at du da får du ordet, og så kan du gå tilbake og undersøke hvis juryen i USA, da, som, hvor de har det, kan lure på hva sa den og den. Ikke sant? Ja, så kan du gå tilbake og se. Som jo også er... tenker jeg fornuftig, altså tenk deg selv da, hvis du blir kalt inn som legdommer da, og så sitter du i en rettssak, det er første gang du hører om denne saken, du sitter kanskje 3-4 dager, og blir peppret med informasjon. Ikke sant, du må kunne gå tilbake igjen. Ja. Nødt til det. Det er ikke mulig å huske. Det er det samme som du skal sitte på en 3-4 dagers forelesning, og så skal du ikke få lov å gå tilbake og ha notater, eller? Det er ikke umulig. Ja, de får jo lov å ta notater selv, men det er ikke kunne gå tilbake og se, hva ordrett var det du sa? Og jeg er jo ikke noe bedre enn noen andre. Jeg har jo ikke noen fotografer. Ja, for ofte er det detaljer også, ikke sant? Ja, og jeg har jo tatt meg selv mange ganger i, og blitt tatt i mange ganger, at jeg har lest avhør av Jan Helge, eller lest uttalelser fra sakkyndige, lest avhør av Viggo, lest sånne ting fra 2000-et. Og så har jeg sagt at han sa jo det og det og det. Og så sier Halvar for eksempel til meg, nei, det gjorde han jo ikke. Nei, det er ikke det han sa, sier Halvar gjerne, ikke sant? Nei. Og så
og så diskuterer vi det. Jo, jeg mener jo det. Mm. Og så går vi tilbake og så ser jeg, ja, ah, men fader, jeg har misforstått det ordet der, ikke sant? Altså, ikke sant. Ja, ikke sant? Altså, altså sånne ting, ikke sant? Altså, bare en sånn sak da, altså, gidder ikke dra liksom bevisnivå av det, men, men Jan Helge ble spurt om en vitneobservasjon av han selv i Baneheia på drapsdagen. Og så sier Jan Helge i avhør, eller står i avhørsprotokollen, at jeg aldri vært liksom der da. Ikke sant? Og da har jeg festet meg med det, og så har jeg tenkt liksom, aldri vært der, du, dette er jo lysløypa i banen, jeg har klart å ha vært der, liksom. Og så er det jo Halvar da, som arresterer meg, ja, men det er jo ikke det han sier. Og så går jeg tilbake, og så ser jeg at, nei, ok, når jeg leste det en og to ganger til, så skjønte jeg at ja, men han mener det liksom ikke den dagen. Ikke sant? Nei, for du leser det liksom jo dette det med Viggo Kristiansens øyne og litt mot Jan Helge, ikke sant? Så det, og, det er, ikke sant? Ja, åpenbart at det er et problem, ja. Ikke sant? Og det, sånn blir det jo motsatt også for de som leser det andre veien. Ja, og så fester seg for feil ting, da. Ja, og, men jeg har jo også motsatt noen ganger, men altså det du sier her, dette med tunnelsyn og sånn, det er farlig. Når vi har bestemt oss for noe, samme hva det er, ja da. Så leser vi alt. Så er det det vi lærte etter. Vi ser det. Og det andre, og det skjer helt automatisk. Altså det er sånn informasjon som taler imot, det bare forsvinner på en måte, ikke sant? Altså, det er et problem for politiet. De har jo etter hvert da, begynt å innføre metodikk for å prøve å unngå det. De har ikke lov å avhøre sånt som de gjorde den gangen, nei. Ikke sant, nå lenger. Det er ikke snakk om. Nei, altså de har en annen tilnærming til det skal ha, da, men det er jo ikke... Nei, det er ikke sikkert at det skjer. Helt, men det at det blir tatt opp også er jo litt forsikring i at de blir nødt til å følge disse... den nye måten å avhøre folk på, for vi har jo sett en del dokumentarer hvor folk, altså de... Det er helt utrolig hvordan saker kommer ut av, helt ut av kontroll, hvor folk sitter og innrømmer og lager opp en fiksjonhistorie som bare er helt utrolig. Altså. Men altså, bare si det da. Så, sånn, ja, nå har jeg vært så heldig, kan du si, at jeg har fått sett avhørene av Jan Helge og Viggo i... eller ikke absolutt alle, noen har jeg på papir. Men jeg har sett mange timer med avhør av Jan Helge og Viggo fra etterforskningen i 2021 og 2022 nå. Ja. Og det jeg må si der er jo at jeg ser jo metodikken politiet følger, altså at de har en klar metodikk for å unngå ledende. For å unngå ledende spørsmål, for å unngå disse bekreftelsesfellene da, som vi alle går i. Men det er klart, jeg har jo ikke noen trening i det, så når jeg sitter og leser disse dokumentene, så er det jo i hvert fall en fare for at jeg leser det på min måte. Og det vil du gjøre også hvis du sitter i retten. Så sitter du der, og du får ganske, det tar ikke så lang tid før vi bestemmer oss for om vi liker hverandre, eller om vi liker et vitne, eller ikke. Og vi bestemmer oss ganske fort. Fortere enn vi egentlig har grunnlag for. Ikke sant? Og så begynner vi å bygge saken etterpå. Og det er klart, det gjelder også dommere, og særlig kanskje legdommere som ikke har trening i dette. Og det å bare det å kunne dokumentere hva var det som egentlig ble sagt, Det er mye lettere. Nå er det ikke juryordninger lenger, men i en juryordning for eksempel, så kunne det vært veldig, hvis det er sterke personligheter som prøver å forenge, og noen kan komme inn og dra inn, så til eksempel. Men juryordningen forsvant, gitt. Ja. Jeg vet ikke om det er så bra, altså. Jeg vet ikke, jeg tror, men til syvende og sist, så, altså det er bra på en måte, fordi at nå må lagmannsretten begrunne dommen. Ja. Det er bra. Jeg mener at det må endres. Altså det er smartere folk enn meg da, som har sagt at vi må få på plass både video og lyd, særlig lyd fra rettene, blant annet Asbjørn Raklev. Jeg synes han er en veldig interessant fyr, han burde flere høre på. Han er en sånn avhørsekspert i politiet, jobbet mye med det, jobbet mye med å få fram nye metoder. Han og en som heter Ivar Fasing har inntrykk av at han liksom har vært ledende innen det arbeidet. Han er ofte med i mange podcaster og sånn, veldig engasjert og dyktig fyr. Han har skrevet en doktoravhandling også om justisfeil og sånn. Vi ser hva som skjedde i Bjongen-saken, ikke sant? Bjongen og Tengs og så videre. Så, men han...
Han sier jo det i en podcast jeg har hørt på, så sier han, en konkurrerende en, sier han det at ja, men vi må få på plass dette. Mm. Så sier han, kommer jo han med en vinkling da, som på en måte, for det sånn han tenker, ikke sant? Som jeg synes veldig spennende. Mm. Han sier at uten at vi har lyd av, lydopptak i retten, mm. så har vi ikke noe grunnlag for å forske på dommene. Nei. Hvordan dommerne faktisk vurderer bevis. Men er det noen som forsker på det? Nei, det finnes ikke, fordi at det finnes ingen metodikk. Det finnes sant. Ikke noe felles Nei. Måte å gjøre det på. Nei. Så det helt tilfellig hvordan dommerne forholder seg til, til bevisvurdering i retten. Eller ikke helt tilfellig, men det er... Men da skjønner vi kanskje hvem som ikke vil ha... For at det må jo være noe motstand mot å installere lydopptak der. Det er alltid motstand mot noe nytt. Altså sånn, det er jo på jobben hvor som helst. At hvis du kommer med et nytt dataprogram, så er det noen som ikke vil det. Eller hvis du bytter fra Mac til PC eller PC til Mac, så er det noen som har motstand. Jeg skjønner det, men Det er veldig rart. Altså jeg, det er sånn pussy, for en del år siden så vitna jeg i en rettsak, og sto der i retten og snakket, ikke sant? Det var jo mikrofon. Du kunne skru av og på mikrofonen, og det var lyd i høytalerne. Det er ingen som tar opp. Det er for meg helt nisse. Altså det er ikke mye som skal til for å få det på plass. Det ville lett Det er en sånn sak som dette så mye da, hvis alle parter kunne være enige om hva som faktisk ble sagt i retten, så ville jo det letta så mye. Mm. Ikke sant? Så, og det er jo en side av det, men som sagt, den andre siden er jo å kunne få forskningsbasert kunnskap om hvordan retten faktisk opptrer, for å kunne se om er det behov for noen ytterligere forbedringer. Mm. Og så mener jeg også at jeg har ikke noe juridisk kompetanse eller bakgrunn, som det heter. Men du begynner å få litt innsikt her nå. Begynner å få litt. Men jeg har tatt et emne på jusstudiet på Universitetet i Oslo. Og det er jo privatrett, altså erstatningsrett og avtalerett og kjøpsrett og sånn. Mm. Og da får du en viktig del av jusstudiet er jo å lese dommer. Så jeg har lest ganske mye høyesterettsdommer. Mm. Og dette gjorde jeg jo litt mens jeg jobbet med Baneheia-saken, så tok jeg det en emne. Mm. Og da kunne det vært interessant å gått inn og gått litt dypere inn i de sakene og fått avskrift eller lydopptak. Ja, men det som er interessant er jo at høyesterett er jo liksom den viktigste rettskilden, som du sier, når det gjelder presidens, altså dommer da, ikke sant? Sånn. Mm. Det er loven, og så har du lovforarbeidere, og så har du liksom dommer som er viktige ting å vurdere når du skal vurdere om hva som er rett og galt igjen som jurist. Da, ikke sant? Mm. Og Høyesterett, de skriver jo dommene på en måte som jeg synes er veldig interessant og opplysende. For de skriver hva part A, altså dette, husk at dette er sivilsaker da, ikke sant? Altså, okay. Du saksøker meg for noe, ikke sant? Og så sier du hvorfor du mener at jeg må betale deg en erstatning på et eller annet, for eksempel. Mm. Og så svarer jeg hvorfor jeg ikke skal gjøre det. Mm. Og så går Høyesterett gjennom disse sakene, og så skriver de hva du, altså part A, har sagt, hvilke liksom, bevis du har ført, og hvilke argumenter juridiske du har ført, og sånn. Så tar de meg da, part B, og så skriver de hva jeg har anført, hvilke bevis jeg har anført som støtte for min sak, og liksom hvilke juridiske argumenter jeg har vist til, og hvilke dommer jeg har vist til, alle de tingene der. Og så da har de en skikkelig sånn redegjørelse for det. Mm. Så kommer da det som kalles for førstevoterende gjerne, da. Så det er jo liksom en dommer da, som skriver liksom dette, og så kommer de andre og sier at det er enig, eller eventuelt så kommer en og sier at, eller to og sier at dette er vi uenige, og så har de en annen vurdering. Mm. Men poenget er at førstevoterende skriver da hvilke bevis vedkommende har vurdert, og hvordan han har lagt vekt på det, og hvorfor han har gjort det, eller hun, og hvilke dommer, tidligere dommer man har tatt inn og forstått og så videre. Mm. En veldig sånn systematisk og grundig måte å gå gjennom bevis i sivilsaker. Mm. I straffesaker så opplever jeg når jeg leser altså de straffesakene jeg har sett på, da, det er noen etter hvert, men ikke så mange, men noen, så opplever jeg at det er mye mer tilfeldig. Ok. Ja, altså at det er mye mer sånn, altså, de skriver, ofte så skriver de nesten sånn litt funksjon. Altså at de, i stedet for å skrive liksom
den påtalemyndigheten har lagt til grunn dette og dette og dette og dette, forsvarer har lagt frem sånn og sånn og sånn, så, og til slutt vi vurderer det sånn at dette taler for at vedkommende har vært der og der på det og det tidspunktet og gjort sånn og sånn, mm. så sånn litt mer distansert og vi begrunner det sånn, mm. så skriver de nærmest en sånn fiksjonsfortelling, altså at, hvor det blir sånn at vi har funnet det bevist utover enhver rimelig tvil, står det gjerne, at Viggo Kristiansen og Jan Helge Andersen gikk sammen inn i Baneheia, og så gjorde de sånn, og så gjorde de sånn, og så gjorde de sånn. Så de lager en fortelling. Fortelling, ja. Ja, om hva som har skjedd. Og det synes jeg er veldig pussig. For da må du begynne å se på sånne litt sånne andre ting. Da må du begynne å se på, ja, henger denne fortellingen sammen? Er den plausibel? Altså masse sånne ting. Ja. Og det er... Det kan være litt tilfeldig hvilke bevis de har tatt inn, og hvilke bevis de har latt være å kommentere i det hele tatt, for det ganske mange bevis de ikke kommenterer. Ja. Ikke sant? Altså, og noen kommenterer de bare med et pennestrøk, og så sier som for eksempel at ja, nei, om den sykkelen sto ved bommen eller ikke, det kan vi ikke si noe om. Ikke sant? Altså, ja. Det er liksom, ferdig med det. Så det er liksom, altså det er nesten, jeg husker ikke helt ordlyden, men det er nesten så kort, altså. Og de sa vel noe om at han vittne som fortalte at han ikke sto der, han har gått fra å være skrås, eller fra å være litt sikker til å bli skråsikker, liksom, og det synes de er rart, så derfor så ser de vekk fra hele vittne, liksom. Altså, that's it, liksom. Det er ikke noe begrunnelse. Det er veldig lite, det er veldig, veldig lite, jeg håper å si, forstår ikke helt hva de har tenkt da, ikke sant, altså for de redegjør ikke så mye for liksom hva som taler for og hva som taler imot liksom dette da på en ordentlig måte, og flere ting er bare utelatt liksom, så jeg tenker at liksom vi har en vei å gå da for å få på plass en litt mer standardisert høres feil ut, men en måte å vurdere bevis på i retten som er litt mer lik og ensrettet og som sørger for at vi får likebehandling av ulike mennesker som står tiltalt, og som sørger for at vi får en grundig vurdering av retten av alle bevisene som faktisk er lagt frem. Mm. Eller eventuelt i alle fall en klar og tydelig begrunnelse for hvorfor de ikke har valgt å se på dette beviset. Mm. Sånn at hvis det viser seg at ja, men dette beviset som retten så vekk fra, det er jo veldig viktig plutselig, av en eller annen grunn. Mm. At det kommer noen ny informasjon eller noe sånt på et senere tidspunkt, så kan vi se på det, så kan vi si, ok, kanskje vi må ta opp igjen og se på dette i en annen sammenheng, fordi at retten faktisk så vekk fra det beviset. Men nå er det mer sånn et spørsmål om, ikke om retten så vekk fra det, eller ikke, men nå er det mer et spørsmål om, ja, ble det sagt til retten? Så hvis det ble sagt til retten, ja, da har retten vurdert det. Ikke sant? Det er liksom der vi er da. Mm. Så jeg føler vi har et stykke å gå da, for å få forbedringer som kan også tvinge dommere i straffesaker til å tenke mer systematisk på bevis. Mm. Så tror jeg at det kan være noe der da, å forske og få mer forskningsbasert bevisvurdering. Hm. Men det er lånt av Asbjørn Rakkeløv, så ikke alt jeg sa nå vil han sikkert støtte, men jeg synes det er en interessant tanke. Veldig, veldig interessant. Jeg visste ikke det. Jeg har jo ikke satt meg sånn inn i dette her helt. Det er veldig, veldig interessant og alt det du sier, Mikkel, og altså, hadde det ikke vært for sånne personer som deg, så hvordan skulle ting ha blitt orden på? Nei, så noen vil jo si, altså, jeg pleier å si litt sånn at jeg kan ta, altså, vi har vært et team, og det har vært en lang kjede av mennesker som har hatt betydning. Mm. Jeg har ikke skaffet så mye bevis, liksom, altså, sånn, noe har jeg liksom analysert, og sånn som disse vitnene og sånn, men... Mm. Men da, for meg så handler det jeg har gjort handler jo mer om kanskje å strukturere, bidra til å finne en strategi,
kommunisere med, ja, bidra til skriven opp imot kommisjonen og sånn, som, som er jo selvfølgelig viktig. Mm. Samtidig så er det jo sånn, mange da, som har bidratt før, før jeg kom inn I bildet. Så det, jeg kjenner det, at det har vært mange. Det er viktig, og det er viktig å få fram. Mm. Har snakket litt med Viggo om han første advokaten, altså Tore Aage Pettersen. Han fikk litt sånn kjeft, han har fått mye kjeft. Noe av det er nok kanskje berettiget, men jeg tenker jo også at han har fått litt lite anerkjennelse for den situasjonen han faktisk stod I, da, hvor vanskelig det var. Politiet sier at de har 100% DNA-bevis. Mm. Politiet hadde plikt til å undersøke Viggo Kristiansens mobildata. De gjorde det ikke. Mm. Tore H. Pettersen, som var den utskjelte forsvareren etter hvert, han krevde at de skulle analysere de mobildataene. Mm. Hvis ikke han hadde gjort det, så hadde det ikke blitt analysert. Det, da tror jeg ikke vi hadde vært der vi nå. Mm. For det ble jo liksom grunnlaget for veldig mye av det arbeidet som har skjedd etterpå, da, ikke sant? Med både altså, boka til Bjørn Olav og advokatene har jo brukt. Og, det det jeg husker best fra den saken. Ikke sant? Det stemte ikke, det der greiene der. Så var ikke det vi brukte mest I den siste begjæringen. Det var et lite, det var en ting som vi endret litt på. Men for vi brukte... Og det handlet om å prøve å være litt smarte, da. Fordi at det, hvis du sier at Viggo Kristiansen har mobildata som tilsier at han ikke var der, så er det et bevis for uskyld. Da, hvis du får kommisjonen til å se på det, så må kommisjonen si at han mest sannsynlig uskyldig. Det ganske langt, et høyt gjerde å hoppe over. Ja, ja. Ikke sant? Så, ja. Men, og dessuten så var det ikke så mye nytt rundt mobilbeviset. Du hadde rapporten fra Halvard Sivertsen. Men, ok, så taktikk her nå. Ja, men det vi gjorde var at vi snudde litt på det, selv om vi mente jo at det var det sterkeste og viktigste beviset, sånn sett, for uskyld. Men det vi gjorde var at vi så mest på DNA-beviset. Eller vi la det øverst I bunken. Mm. Og så slagde vi en argumentasjon som gikk på at Viggo Kristiansen ble dømt på DNA-bevis. Yep. Når DNA-beviset ikke er holdbart, og noen har blitt dømt på et ikke holdbart DNA-bevis, så er det I seg selv en objektiv grunn til å se på saken og på nytt. Og det er mye lettere også, fordi det har vært så mange saker I USA og alt mulig som har blitt gjenopptatt. Folk har sittet på dødscell, og det har vært mange, mange saker som har blitt frikjent igjen etter DNA. Ja, så det kanskje litt lettere for dem å gå der. Ja, også det som var greia var at poenget var at det vi bare sa at hvis du har blitt dømt på et bevis som ikke holder, så må vi se på saken på nytt. Og vi la oss på den linjen at vi sa liksom veldig sånn aktivt at kommisjonen trenger ikke ta stilling til om Viggo Kristiansen skyldig eller uskyldig. For å se på. For å gjenåpne. For det som poenget at vi vet ikke hva retten ville svart I dag hvis DNA-beviset ikke var der. Hvis det ikke hadde vært der. Ja, da ville kanskje andre bevis fått større vekt, som mobilbeviset eller andre fordi ting. Fordi dere kanskje, de forrige gangene, så har vært for kraftig terskel for å ta det opp igjen. Og det det da tre av de som vurderte saken, altså kommisjonens medlemmer, som formulerer seg ganske likt som det I sin avgjørelse, og sier at logisk sett, hvis DNA-beviset får mindre vekt, så får mobilbeviset mer vekt. Og da vet vi ikke hva retten ville falt på, dermed må vi få en ny rettsrunde. Men ingen, hverken flertallet eller mindretallet, sier at Viggo Kristiansen mest sannsynlig uskyldig. De bare sier at vi kan ikke lenger utelukke at retten ville komme til et annet resultat. Så det var liksom terskelen. Prisen vi måtte betale for det var jo at alle som leste avgjørelsen kunne si at jo, men de sier jo ikke at han uskyldig. Nei, ikke sant? Nei. Men i mitt hode I hvert fall, og flere andre også tenkte, lettere å ta den inn. Så var tanken at den høye terskelen er egentlig å få gjenåpnet saken. For når saken blir gjenåpnet, så det fryktelig mye vanskeligere for påtalemyndigheten å hevde det samme I åpen rett, som de skriver I et sånt skriv I en lukka kommisjon, ikke sant? Hvor ingen vil ta I det av media og sånn. I åpen rett så blir dette noe helt annet. Ja. Og så sier disse tingene når de møter motstand med en gang. Og jeg var jo av den oppfatningen at denne saken vil ikke påtalemyndigheten gå I retten med. Da den ble gjenåpnet, så tenkte jeg at bevisene så svake mot Viggo Kristiansen. Denne saken går det ikke rett med.
hvis de ikke klarer å få noen nye bevis mot han. Mm. Det avhengig av det, tenkte jeg. Og jeg var jo på ingen måte alene om å tenke det, men jeg trodde jo ikke at kommisjonen kom til å gjenåpne saken, for jeg trodde det var for mye prestisje i det. Mm. Jeg opplevde for mye motstand i kommisjonen på en del ting, som jeg ikke har fortalt nå, men som kunne fortalt masse annet også rundt det, som jeg mener er ganske kritikkverdig i det de holdt på med. Mm. Så jeg trodde jo ikke helt på det. Andre var jo i gruppa var jo, sa Mikkel, du må slutte å være så pessimistisk, det går bra. Mm. Men det ble 3-2. Mm. Og det som er et ubesvart spørsmål, det er jo hva hadde skjedd hvis kommisjonen ikke hadde blitt endret rett før, eller for denne saken. Ok, hvordan var det? Ja, fordi at de medlemmene som er i kommisjonen, da, der du har leder og nestleder og sånn, og så har du andre uavhengige som er der, og nestlederen ble da tatt ut av medlemmene på grunn av inhabilitet. Så da fikk man inn en annen. Og vi vet at han andre sa ja til gjenåpning, mens nestlederen, han var jo da, hvordan var det der igjen da? Jeg tror han var tidligere regjeringsadvokat og representerte staten Norge i den saken som Klomsæt saksøkte kommisjonen for i 2011. Okay. Mm. Så, det kan hende det var at det ikke er helt nøyaktig, men i alle fall, det er sånn jeg husker det nå. Mm. Så, derfor så var han inhabil. Mm. Hadde han vært der, kan det hende det var 2-3. Oi. Det er så, husker jeg sa, det er tilfeldigheter som avgjør en del ting. Vi tror liksom på at systemet er så sikkert, det er iblant veldig tilfeldig. Ja. Og hadde kommisjonens sekretariat og kommisjonens leder fått det som de ville, så ville vi ikke sitte her i dag med en ny etterforskning som i alle fall da, har belyst veldig mye. Veldig mer. Mye, veldig mye. Veldig mye. Veldig. Ja, det hadde vi ikke. Det dommekortet, hva er det med det? Dommekortet, ja. Var han på fotballkamp? Hæ? Ja, men altså ikke jeg håper å si, vi må skille litt på ulike ting her. Dette kan jo være vanskelig å ta sånn rett ut av boksen, men 19. mai ble drapene begått. Ja. Ikke sant? Da møtte Viggo Jan Helge ved inngangen til Baneheia, og så er det spørsmål som jeg sa, om de gikk hver sin vei, om de syklet Viggo hjem, sånn som begge sa først, eller gikk de sammen, ikke sant? Det er 19. mai. Mm. 18. mai. Så er det flere vittner som observerer Jan Helge Andersen i Baneheia, og som reagerer på oppførselen hans. Mm-hmm. Så han er å gå rundt i Baneheia. Er jentene i Baneheia også den dagen? Det vet jeg ikke om de var. Jeg tror Lena, altså hun eldste, og en annen venninne var i Baneheia og badet den dagen. Mm. Men Stine Sofie, som var det yngste drapsoffere. Hun bodde i Grimstad, så hun kom til Kristiansand den fredagen. Mm. Så hun kom egentlig til faren sin på den fredagen og dro rett ut for badet. Mm. Så med greia, om de var der eller ikke, det er mange som er opptatt av det, men jeg tenker at det ikke er, jeg ser for meg et litt annet bilde da, så jeg skal ikke liksom gå for mye inn i det, for det handler om liksom mine spekulasjoner om hvordan en typ pedofil potensielt drapsmann tenker, og hvordan han må operere for å få tak i noen offre. Jeg tror jo ikke at du bare kan bestemme deg for det, og så gå rett ut, og så, at det kanskje er litt over tid. Ikke sant? Men uansett så er det flere som reagerer på Jan Helge Andersen i Baneheia den 18. mai, altså dagen før drapene. Som har observert han blant annet ved toalett i motsatt enda badevannet da, men nær en badeplass hvor det er mye barn som ofte bader, og noen andre som også har observert han andre steder i Baneheia, den 18. mai. Og så er det litt diskusjon rundt det der da. Og så er det da et spørsmål om, var Viggo sammen med Jan Helge da? Og det mener jo jeg, og de fleste andre, tror jeg, at det var han ikke, eller det er ikke noen grunn til å tro at han var det. Ingen som var. Viggo sier, nei, det var jeg ikke. Jeg var i bua, sier Viggo. Jan Helge sier at, nei, Viggo var ikke sammen med meg den dagen. Og han har litt ulike forklaringer på hvorfor han ikke var det. En av de forklaringene stemmer ikke, men det er i hvert fall, begge sier i hvert fall at det var han ikke. Og de vitnene,
som treffer Jan Helge der, og så liksom, det noen som ikke vet hvem han I det hele tatt, og så det flere som kjenner han. Mm. De sier jo at han var alene. Mm. Blant annet to kompiser, han var jo medlem av Heimevernets Ungdom, to kompiser derfra som, som møtte han på en sti der, og som spurte om han ville være med dem og trene, og som snakket litt med han, og de, det ikke noe Viggo i disse avhørene I det hele tatt. Mm. Så det ikke noen grunn til å tenke, mener jeg, at, at Viggo var der. Men det likevel et spørsmål, og du har jo en etterforskningsleder eller en kriminalsjef da, som mener at det, det må han ha vært. Liksom. Det må han ha vært, ja. Ja, det, han sier at det ordrett, så sier han at det naivt å tro at han ikke var det. Mm. Dette kan jeg si fordi at det har jo, han har skrevet et brev da, til etterforskningsledelsen I Oslo politiet, og det har jo blitt publisert da, jeg husker ikke den... NRK, tror jeg, og TV2. Du, litt interessant at de tok et beslag hjemme hos han, Jan Helge også, og at Jan Helge hadde tatt opp en samtale hvor de med denne Arne. Nei, det var ikke han. Det var, det var han som avhørte han det. Men det riktig. Men, men det var så, en annen politimann. Ja, okay. Men, men han ble jo intervjuet på Dagsrevyen og, og sier jo dette I dette brevet. Da, så det publisert, så det kan han liksom si. Men det som da skjer jo at Viggo han får jo spørsmål om dette da, om han har vært I Baneheia og sånn, eller om han kan gjøre rede for hvor han dreier med den natten da. Mm. Og det jo, sånn jeg oppfatter det, så det ganske begrenset hva Viggo egentlig husker av disse dagene, og sier han selv I hvert fall, og han sier jo hele tiden at ja, men dette var jo vanlige dager I mai jeg hadde liksom ikke noe jeg drev vel med, var på jobb og var hjemme jeg drev vel med og jeg bor 50 meter fra Baneheia liksom og det, om jeg var I Baneheia jeg syklet gjennom Baneheia ofte når jeg skulle på jobb så syklet jeg jo gjennom Baneheia og kom tilbake gjennom Baneheia så det rett ved der han bor liksom så det liksom, for han så det liksom ja, ja, hvor han har vært liksom til hvert sekund, det, det sier han, har ikke oversikt, men han mener at han har vært I bua begge de to dagene. Det sånn jeg oppfatter det. Og så begynner Viggo å bli konfrontert I avhør nå da, I 2021 tror jeg det så begynner han å bli liksom konfrontert, som det heter, eller presentert for noen telefonutskrifter og sånn, som han har hatt den 18. mai. Så dagen før drapene. Da begynner han å huske hva han hadde drømt med. Nei, men da begynner han jo liksom å si at ja, men dette her da, det jo en person som jeg ikke hadde noe omgang med, men det en person som jeg spilte fotball med, sier han. Så hvis vi ringte sammen den dagen, ja, da kan det jo hende jeg spilte fotball den dagen, sier vi jo, ikke sant? Så det liksom undersøkelser rundt det. Og så plutselig da, I tror jeg neste avhør eller noe sånt, så kommer jo politiet, der de finner I dommekortet. Så når man kontakter rett og slett, det var en sånn bedriftslag, så han kontakter bedriftsidrettskretsen, og de hadde det dommekortet da. Og da presenterer de det for Viggo da. Og første han sier jo så, oi, vi tappte 9-2. Og så det liksom... Og så står jo navnet hans på dommekortet. Og da, det klart at da må han jo prøve å, liksom, prøve å huske noe rundt det. Da. Det blir jo selvfølgelig litt spekulasjoner. Og, ja, nei, men da, han ser jo på klokkeslettene på disse dommekortene, og, så, og prøver på en måte å bidra og hjelpe politiet til å fylle ut hullene. Da. Men det jo da et ganske tydelig dokument da, som viser at Viggo har Viggo har holdt på med noe annet enn å være sammen med Jan Helge I Baneheia den 18. mai. Og dette kunne politiet I Agder egentlig dratt litt I selv? Det kunne de. De kunne gjort veldig mye som de ikke har gjort. Så, men da måtte de først vært interessert I å prøve å, prøve å belyse noe, om det var noe som talte for at Viggo ikke var skyldig. Den interessen har de ikke. Nei, men dette her, det ikke bare denne saken her at folk må ta... betale for private etterforskere for å finne bevis som går en annen vei. Altså. Nei, men dette jo politiet I Oslo da, som skaffer dette her, ikke sant? Og igjen da, dette jo en pågående etterforskning, så det litt kleint å snakke om det, men dette har jo, du spør meg om det, og det gjør du jo fordi dette har stått I media. Det har stått I media. Ja, så
Men hva skal jeg si, altså, ja, nei, så da ser man jo i hvert fall for et gitt tidsrom da, i denne 18. mai, at Viggo hadde helt andre planer enn å være i Baneheia og snakke med, og vase rundt der med Jan Helge. Og da, det er litt sånn interessante da, er jo apropos tunnelsyn da, når du får informasjon om taler imot, ikke sant, når du har liksom bestemt deg og låst deg veldig da, hva gjør du da, når du er kriminalsjef og, liksom, og har skrevet et skriv til politiet og sagt at det er naivt å tro at Jan Helge og Viggo, at Viggo ikke var sammen med Jan Helge, liksom, for det var jo Viggo som var sjefen i forhold og sånn. Naivt å tro at han ikke var der 18. mai. Nei, da sier han at ja, men det kan jo godt hende at han da har beordret Jan Helge til å være i Baneheia, så har han selv løpt og spilt fotball, og så har han kommet tilbake igjen da, etter det. Så det er tillegger du en... Må jo kjøre av gårde også, ikke sant, for å tid denne banen dette var på og sånn, det var jo ikke liksom, det var ikke akkurat på... Jeg må si han tillegger Viggo ganske gode sånne planlegging gangster egenskaper altså, til en ung gutt. Ja, det er veldig, og det, hvis du ser på liksom hvordan man har forsøkt å bortforklare, jeg vil si bortforklare mobilbeviset, både retten og andre har prøvd å bortforklare det, så må jeg si at man tillegger jo fyren... utrolig sånne planlegging, og tillegger han kompetanse han åpenbart ikke har, og kunnskap han åpenbart ikke har. Og hvem hadde hatt det, sant? Nei, altså, i en sånn situasjon? Bare ta sånn... Altså, hvis du planlegger et vanlig forbrytelse, da, ikke sant, en ran eller sånn, så kan du jo kanskje tenke sånn som det, men i en sånn... Nei, du kan ikke, altså. Bare sånn, jeg kan ta noen av motforestillingene mot mobilbeviset, og hva jeg tenker om det, og så får jo du og de som eventuelt fortsatt hører på, de får jo bare ta, liksom, huske på hvilken rolle jeg har hatt i saken og hva jeg tenker, ikke sant? Altså, hvor jeg kommer fra da. En av påstandene som faktisk ble brukt tilknyttet av mobilbeviset, det er jo at Viggo kan ha hatt mobiltelefonen sin med seg til åstedet, og så da ha løpt, nei, at han har lagt mobiltelefonen sin i sykkelveska ved bommen, ikke sant, altså, husker jeg, som da er et stykke utenfor Baneheia, men som ligger liksom akkurat innenfor dekningsområdet til denne basen som han har trafikk over da. Og så er det liksom, for der er det mulig da, å nå den andre basen. Det er andre baser som dekker det området også, sånn at sannsynligvis så ville han likevel slått inn på en annen base, eller mulig, det er større sannsynlighet for at han ville slått inn på en annen base enn den basen han faktisk slo inn på, men der kan han i hvert fall gjøre det. Der er alle enige om at der er det forbindelse mellom, altså du får tak i den basen fra den sykkelveska. Og da mener man altså at Viggo skal ha gått inn i Baneheia sammen med Jan Helge, lokket med seg jenter opp til åstedet, og så midt under drapen og voldtektene og hva det nå er, og tildekningen, så skal han da ha forta seg og løpt tilbake til den bommen. Gjerne da gjennom liksom turstier og greier med mye folk. Her skal det ordnes alibi. Ja, og så skal han da sende en melding derfra. Så skulle han da gå tilbake igjen til åstedet og fortsatt med den tildekningen. Er du råd? Ja, det ble liksom fremhevet som en mulighet av retten. Står i byrettens første, altså dommen når de begrunner, da, så står dette som en mulighet. Problemet med det er jo flere problemer med det. Som jeg nevnte jo, sykkelen muligens ikke var det en gang. Så nevnte jeg at det var flere baser som dekker det området, og som har større sendestyrke. Det kunne ikke han vite en gang. Nei, han har større sendestyrke på det området. Han kunne jo ikke vite det, fordi at den gangen så var jo ikke basenes posisjoner kjent. Det ble først i 2010 at det ble offentliggjort hvor Telenor og Netcom og Telia og sånn har basene sine. Så han hadde ikke den kunnskapen. Han måtte jo vite det med sikkerhet hvilken base han slo inn på. Og han måtte også vite at
når de gjorde oppmålinger, så kom de til å oppdage at det ikke var noe særlig sannsynlig at den kunne nå den fra åstedet. Mm. Det var jo kunnskap som hverken politiet eller Telenor hadde før de faktisk var der og målte opp. Mm. Ikke sant? Så måtte de tillegge en hel haug med kunnskap. Mm. I tillegg til det, så er det jo en altså, det er jo fullstendig hodeløst. Altså, hvilken gjerningsmann er som forlater drap og greier og løper av gårde med blodige hender og alt mulig for å sende en tekstmelding? Og det er jo masse vittner som har vært der og som ikke har sett han. Nei, det er helt vildt. Og så i tillegg til det, så er det sånn, da forklarer man én tekstmelding. Men det er to andre også, som er tidligere i hendelsesforløpet. Oh, ja. Og det er tilfeldigvis er det omtrent samtidig med at Jan Helge sier at da traff vi jenten. Ikke sant? Det er 50 minutter etter at Jan Helge sier at de forlot bommen og inn i Banaya, og da traff de jentene. Nei, det er liksom enda lenger unna, egentlig. Nei, du, det der mobilgreiene i seg selv. Og det har de ingen forklaring på. Ikke sant? For han skal jo ikke bare, det er jo ikke bare den siste meldingen du må forklare, du må forklare de to første også. Ikke sant? Og da er liksom sånn, og da sier de at ja, men da kan han ha stått ved bommen og sendt melding. Ja, 50 minutter etter at Jan Helge sa de gikk derfra. Og samtidig som han var et annet sted og møtte jentene. Altså, det er liksom, ikke sant? Og det er liksom, det er, nei, men det er, driver folk fortsatt og henger seg opp i det, altså, og tenker at ja, det kan være mulig, liksom, at han har flyttet fram og tilbake der. Mm. Så, og hvis da, eksakt hvor mobilen han slo inn, så har du en annen teori, jeg vet ikke om det er liksom, noe sånn særlig aktuelt, men det er noen som av og til lurer på, ja, men kan ikke, er du sikker på at det var han som brukte telefonen da? Fått med seg en annen på dette også, ja. Ja, men det kan jeg si, det er sånn logikk da, som du kan tenke deg, altså Nokas-ranet for eksempel. Det skjønner jeg, men der er penger inne i bildet. Det er penger, og dessuten så har du et mål som er der hvor det alltid er, ikke sant? Du kan planlegge eksakt når du skal slå til. Hvis du, dette kanskje er litt vanskelig å følge, men problemstillingen er som følger med det. For det første, hvem i all verden er det som skal være med på et sånt plott, hvor du bare skal sitte og sende tekstmeldinger? For et sånt, for noe sånt. Ja, ikke sant? For det andre, hvis Viggo har sagt at i den perioden her trenger jeg alibi, og du sier ja, det skal jeg være med på, hvorfor sender du to tekstmeldinger? For de to andre er inngående. Ikke sant? Altså, hvorfor er det ikke masse telefonsamtaler og masse tekstmeldinger da? Så liksom, og hvorfor skal de sitte og holde kjære? Ja. Folk er med. Og så har du det siste da, som gjør dette her helt totalt hinsides. Det er jo at hvis du ser på tidslinja da, så er det jo sånn at vi vet at Viggo forlot hjemmet sitt 1749. Fordi han da la han på en telefonsamtale. Han ringte opp til der hvor Jan Helge bor, snakket med faren til Jan Helge. Det er faren til Jan Helge bekreftet. Og det var fra fasttelefonen hjemme. Mm. Så da vet vi at liksom, ja, den samtalen var 1749. Da ble liksom samtalen brutt. Og så vet vi at et vittne observerer han, kommer syklen opp til denne parkeringsplassen utenfor Banaya noen minutter senere. Ikke sant? Så vi vet liksom det. Og det er et vittne som har observert han der oppe også sammen med Jan Helge. Det er to vittner, et vittne som kom bort til dem og snakket med dem og fikk teste sykkelen til Viggo litt sånn forskjellig, ikke sant? Mm. Så vi har sånn gode, vi har godt koll på de telefonnummerne, nei, de tidspunktene der, ikke sant? Så vi vet at dette er klokka 6, så er han på parkeringsplassen utenfor Banaya, og da har han allerede forlatt hjemmet sitt. Hvis han derifra gikk inn i Banaya, da må han jo allerede ha, og det er en annen person som har telefonen, da må han jo allerede ha gitt fra seg den telefonen til person nummer 3 da. Mm. Ikke sant? Mm. Da må han ha gjort det 1749 da. Da er altså da disse to jentene fortsatt ikke kommet hjem. Ikke sant? De bor på motsatt side av Banaya. Mm. De er fortsatt ikke hjemme. De kommer hjem cirka klokka 6, og så bestemmer de seg for å dra ut og bade. Mm. Hvordan i himmelens navn skulle den tredje personen vite på eksakt hvilket tidspunkt Viggo skulle møte de to barna? Det er ingen muligheter for det. Mm. Ikke sant? Altså, dette er jo bare, altså, dette er bare helt hinsides, og påtalemyndighetene har jo egentlig aldri heller vært inne på det. Det er ingen som, det,
det sporet bare liksom sånn på si Facebook og enkelte som prøver å diskutere det og jeg har sett det i noen podcaster og sånn, men som av naturlige grunner tenker liksom, ja, det noen andre muligheter der? Det ikke unaturlig å tenke det, men det et og det forskjellen på Nokas, ikke sant? Nokas visste man jo hvor var og når man skulle slå til. Dette var jo ikke mulig å vite, at det skulle være noen drapsoffer akkurat den dagen, ikke sant? Og akkurat på de tidspunktene, det var ikke mulig. Nei, men en organisert bande med så mye penger klarer å planlegge litt. Når det ikke er noe penger og en sånn grotesk handling inn i bildet, så er ingen som vil være med på det. Nei. Og hvis det var en tilfellighet da, ta det da. Ja, nei, men kan det ha vært en eller annen som tilfeldigvis hadde snublet over telefonen til Viggo og sånn, og brukt den. Ja, men hvorfor ville ikke den personen sagt det da, i 2000, og fortalt det? Klart det. Ikke sant? Og vi vet at telefonen i hånda til Viggo 2019, da snakker han jo med den kompisen vi snakket om for en stund siden, ikke sant? Og han har jo bevitnet at det var Viggo han snakket med. Nei, altså, det der greiene der, det helt dødt. Altså, det hvis du skal sette mobilbeviset til siden, altså hvis Viggo likevel skyldig, da, for å si det sånn, da det liksom, da det to alternativer. Det ene at det noe helt rivruskende galt med målingene som både Telenor og Teleplan har gjort over flere dager i Banaya, og de beregningene de gjorde i forkant, altså de bruker software for å beregne dekningsområdene sine, ikke sant? For å ikke få masse sånne forstyrrelser på nett og sånn, så bruker de jo ganske god software for det. Så går de ut og måler etterpå, og finner at dette ikke sannsynlig. Altså enten så det noe helt feil med de målingene, eller så har dette skjedd på en helt annen måte og på helt annet tidsrom og sånn enn det Jan Helge Andersen forklarer. Men da må man jo spørre, ja, hvorfor forteller han som han gjør da, hvis det har skjedd på en helt annen måte? Han innrømmer jo å ha begått drap der oppe, så ja. Da har han jo alle mulige insentiver egentlig til å fortelle det akkurat sånn som det var da, hvis det er sånn at Viggo var der og truer han og bla bla, sånn som han sier, ikke sant? Så jeg skjønner veldig godt de som sier at dette tett på et utelukkelsesbevis. Det forstår jeg veldig godt. Ja, det helt klart. Det i alle fall noe som skulle danne et tvil som skulle komme tiltalte til gode. Det ble aldri vurdert som. Vi vet ikke hva som har skjedd med Viggo Kristiansens mobiltelefon, men vi mener at DNA-bevis er sterkere, sier retten. Hva juryen tenkte vet vi ikke, og det svakhet med juryen. Ja. Nå har jeg blitt frikjent av jury en gang, så jeg vil... Du er veldig fan av det. Jeg er veldig fan. Ja. Det skjønner jeg. Mange forsvarere som sier at juryen er fint, liksom. De tenker litt annerledes. Ja, kanskje det. Men det en stor svakhet at vi ikke... For meg var det i hvert fall viktig, og det var riktig. Ja. Men svakheten at vi vet ikke hvordan juryen tenker når de dømmer. Neida. Og vi vet ikke, for de sier bare ja og nei, ikke sant? Ja, med mer enn 6 stemmer eller noe sånt, er ikke det de sier. De kom fort inn. Ja. Skal vi si greit, Mikkel? Vi har holdt på en stund. Det kan umulig være noen som orker å høre mer på det nå. Vet du hva, Mikkel? For en bra mann du er. Tusen takk for den innsatsen som at du valgte å ta tak i. Det ikke hvem som helst som føler sånn for rettferdighet og for å hjelpe folk som i saker som så tusen takk. Takk selv for at jeg fikk komme og prate uhindret om dette. Takk skal du ha, Mikkel.